in his country, more than 1 million Uyghurs are kept in camps, and an entire population is robbed of its freedom. The situation in Ukraine has reminded Norwegians, after many decades of peace, that solidarity is an absolute necessity in order to maintain democracy and freedom and dignity for people all over the world. If we are to maintain freedom and human dignity, we need to defend them everywhere, not only at home. Xi Jinping and the Uyghurs deserve a gift on this day from the Norwegian Parliament and from the Norwegian people. That we speak the truth loud and clear about oppression of people all over the world, and not least oppression of the Uyghurs in East Turkestan. This is a question that we will know more about through this seminar. I'm delighted that so many people from all over the world and from Norway is attending this meeting in order to enlighten us and the Norwegian Parliament on this extremely important issue. I do believe that my party, the Norwegian Green Party, will seek cooperation with other parties in order to have the Parliament declare that we see the oppression of the Uyghurs in China as an act of genocide on the part of the Chinese government. But we will get back to this. We will learn more about it today. My name is Rasmus Hansson. I'm a representative of the Green Party. We are cooperating in order to establish this seminar, first of all with the Norwegian Uyghur Committee, and with the World Uyghur Congress, and with the Liberal Party here in the Parliament, the Socialist Left Party, and the Christian Democrat Party. And we also know that there are representatives of other parties that are equally engaged in this issue as we are. This is what I intended to say as an introduction, and I'll leave the word to my colleague from the Liberal Party, Guri Melby. Thank you, Rasmus. Thank you for doing your introduction in English, so that I can do mine in Norwegian. Først vil jeg begynne med å si at jeg veldig takknemlig for at vi fikk til å organisere den høringen her. Takk til Rasmus og MDG, takk til KrF og SV, men også alle de andre som har vært med, den norske Uyghur-komiteen, Uyghur Transitional Justice Database, Uyghur World Congress. Det veldig viktig at vi får satt dette temaet på dagsordenen på denne måten. Jeg har ikke tenkt å si så mye, for jeg tror det viktigste i dag å få høre vitnesbyrdene fra ofre fra kinesiske konsentrasjonsleirer. Jeg sikker på at det vil bli tøft å høre på, jeg også helt sikker på at det krevende å dele, men jeg veldig glad for at de kommer hit og gjør det med oss. Jeg har veldig stor respekt for det motet som dere viser ved å være her, og det grundige arbeidet som har blitt gjort for å dokumentere alle de systematiske og forferdelige menneskerettighetsbruddene som foregår i Xinjiang, som kinesiske myndigheter bruker alle sine maktmidler til å dekke over. Og det har blitt dokumentert at uigurer og andre minoriteter i Xinjiang i Kina utsatt for alvorlige og voldelige menneskerettighetsbrudd på vegne av det kinesiske myndighetsapparatet. I rapporten som kom fra FNs høykommissær i 31. august, så ser vi at de vitnemålene og den informasjonen om menneskerettighetsbrudd som har klart å trenge gjennom kinesiske myndigheters informasjonsblokade svært troverdig. Og rapporten sier også rett ut at den kinesiske stats forbrytelser mot uigurene kan være en forbrytelse mot menneskerettighetene. At det kan være snakk om et folkemord, det også veldig godt dokumentert. Så med all den dokumentasjonen som vi har, så mener jeg det under enhver kritikk at FNs menneskerettighetsråd i oktober stemte nei til å diskutere rapporten som dokumenterer Kinas menneskerettighetsbrudd.
Ikke bare utsette den kinesiske staten uigurer til vilkårlig frihetsberøvelse i konsentrasjonsleirer, til tvangsarbeid, tvangsmedisinering og det som verre er. De bruker også alle pressmidler de har for å unngå at det dokumenteres, at det etterforskes og at det diskuteres. Så på samme måte har vi også hørt at den kinesiske ambassaden har brukt press og trusler for å forhindre at denne høringen skulle finne sted på en fri og åpen måte, og det er svært alvorlig. Men jeg kan bare forsikre om at Venstre gir dere vår fulle støtte. Vi ønsker gjerne å samarbeide med andre partier for å greie å få en bredest mulig støtte i Stortinget. Det er ingen stat som har rett til å bruke sin makt på den måten som kinesiske myndigheter gjør mot uigurer, og heller ikke for å forhindre åpen, fri diskusjon som er beskyttet av ytringsfrihet. Ikke i Norge, ikke i Kina og ikke i andre land. Og da vil jeg gi ordet videre til Dag Inge Ulstein fra KrF. Good morning, everyone. All people are born free with the same human dignity and human rights. This is how the UN Universal Declaration of Human Rights being starting in Article 1. So we are here this morning for those who have died, for those who are in prison, and for all the others who are currently fighting tough and inhumane battles where these rights have been destroyed. We are here today to give our support to all those who fight for human dignity and human rights and who dare to stand up against the abuses committed against the Uyghurs. We cannot cover this with words, as my colleague just said. No, we have to use the right words and call this what it is: genocide, horrible oppression of minorities. This is not re-education camps. This is concentration camps. I will not spend much time now because it's your voice that we will hear today. So, distinguished guests, President Dolkan Issa from the Congress, Adilian and your colleagues, your team also, and colleagues here at the Storting, we are here to listen, to learn, and to draw the attention to the horrible situation for the Uyghurs. I have such respect for you, not least when we know just a glimpse of how it is to stand up, to share your stories. So again, we heard about the threats, we know a glimpse of the cost of standing up against the oppressors, sharing your stories. And that's why we are here today. We will stand together with you in this fight for freedom, for righteousness. And I'm so happy to see so many people here. People from the press, from media, colleagues from different sectors. Because your stories, this important knowledge, your insights, they don't stop here. They don't stop in this room, but they can make change, real change. That's our hope for today's program and for today's agenda. That's our belief, and that's what's needed right now. So again, thank you for being here. Thank you for coming and sharing your stories. We will stand together with you. Thank you. Thank you very much, Dag Inge and Guri. I'm Carl Johansen from the Norwegian Green Party, and together with Mette Illekud from the Norwegian Uyghur Committee, we will try to guide us through this day. So the next speaker will be from the Social Left Party, Mr. Andreas Skjalg Unneland. Tusen takk for det, og takk til MDG, til Venstre, til KrF, til den norske Uyghur-komiteen, og til alle som egentlig står opp for noe så grunnleggende som retten til å ha sin egen kultur, retten til religionsfrihet, grunnleggende menneskerettigheter. Og i dag så skal vi lære, lytte og prøve å forstå den brutale undertrykkelsen uigurer opplever.
Og jeg tror at selv om jeg kommer til å få økt forståelse i dag, så tror jeg det vil være umulig å faktisk ta inn over seg hvor brutal den undertrykkelsen for de menneskene, for den millionen som sitter i konsentrasjonsleirer og føler på kroppen hver eneste dag, hver eneste time og hvert eneste minutt, Kinas brutale undertrykking og prøve å undertrykke et folk sin kultur. Og det som skremmende med Kina sin bevisste undertrykkelse at den ikke bare skjer innenfor Kinas grenser. Den skjer over hele verden. Og det kunne vi lese om i VG før vi skulle ha dette seminaret, nettopp hvordan Kina prøver å skremme uigurer i Norge fra å stå opp i solidaritet og i kamp med alle de som lider i Kina. Og det å prøve å fjerne et folks religion og kultur, det en alvorlig forbrytelse mot menneskeheten, og jeg mener det viktig at vi alle tydelige, og at Stortinget tydelige på at vi kan ikke stå og se på at dette skjer. Og vi må også stå opp for det motet som de menneskene som villige til å stå opp mot et autoritært regime som det Kina og være så tydelige på barrikadene for at uigurene skal få den rettferdigheten og respekten for sine grunnleggende menneskerettigheter. Og Kina legger stor innsats i å prøve å begrense alle de som står opp i den kampen. Og grunnen for at de gjør det, fordi at de vet hvor farlig sannhet kan være for et autoritært regime. De vet hvilken trussel det at vi ser hva de gjør, at vi snakker om hva de gjør, at vi utvikler politikk og politiske løsninger for å stanse dem i det de gjør. Og regimer som redd for sannheten, det regimer som en dag vil ta slutt. For det vi skal gjøre i dag nettopp det Kina mest redd for. Det å rette søkelyset på situasjonen til uigurene. Jeg glad for at vi så mange som skal gjøre det, at vi har foredragsholdere som skal dele sterke historier og øke vår forståelse. Og i dag så skal vi nettopp rette det søkelyset, og jeg veldig glad for at vi skal gjøre det sammen. Takk. Andreas, our next speaker is Adiljan Abdirahim from the Norwegian Uyghur Committee. Uansett hvilke begrep vi bruker her, så sannheten krystallklar. Det vil si at kinesiske regime har utført en rekke undertrykkende handlinger mot uigurene i flere tiår. Særlig i de siste 5 årene med masse internering. Jeg heter Adiljan Abdirahim og sekretær for den norske uigurkomiteen. Først og fremst på vegne av den norske uigurkomiteen og alle uigurene i Norge vil jeg si tusen takk til alle som har bidratt med sine innsats, slik at vi har denne høringen i dag. Helt fra grunnleggelsen av Folkerepublikken Kina, Kina hadde klar hensikt med å assimilere uigurene og andre folkegrupper. Siden 1949 har de stort sett styrt Øst-Turkestan med jernhånd. Fra midten av 2010-tallet bestemte kommunistpartiets ledelse seg igjen for å intensivere assimilasjonspolitikken overfor uigurene og andre tyrkiske folk. Målet var å skape en homogen kultur og nasjonal identitet. Et av de tyrkiske muslimer. Anslagene varierer fra 1 til 3 millioner mennesker. Dette den største interneringen av etniske og religiøse minoriteters
siden andre verdenskrig. De blir tvangssendt til såkalt yrkesfaglige opplæringssentre, det vil si internering. Indoktrinering, gjentatt på tvungen selvbekjennelse om forseelse de skal ha begått, stressposisjoner, fysiske, seksuelle og verbale overgrep, sult, rasjoner, søvn og matdeprivasjoner, forferdelige sanitære forhold, tvangsarbeid og til og med voldtekt. Det finnes overlevende bevis på at det kinesiske regimet har begått forbrytelser mot menneskehet. Dette bevismaterialet inkluderer informasjon hentet fra myndighetenes nettsider og lekkede konfidensielle direktiver og dokumenter fra kommunistpartiet. I et tilfelle det dokument kvalifisert som topphemmelig som inneholder 3 av Xi Jinping-taler. Bevismaterialet inkluderer også offentlige anbud og kontrakter for utbygging av interneringsleirer i ulike av Øst-Turkestan. Satellittbilder som viser spasiale, temporale utbygginger av interneringsleirer, intervjuer med tidligere internerte, omfangsrike nyhetsrapporter og forskningsartikler. I dag har NGO Forum, nemlig følgende ideelle organisasjoner, sendt den offisielle fellesuttalelsen til Utenriksdepartementet. Den norske Helsingsforskomité, Amnesty International Norge, Students- og Akademikernes internasjonale hjelpforbund, The Human Rights House Foundation, Den norske menneskerettighetsfond, Raftostiftelsen, FN-sambandet, Human-Etisk Forbund og Stefanusalliansen. Denne fellesuttalelsen sier at Norge alene, eller i samarbeid med en gruppe likesinnede demokratiske stater, bør ta ytterligere initiativer og tiltak til å adressere de elendighetene uigurene blitt utsatt for. 7 av 9 ungdomspartier, Grønn Ungdom, Unge Venstre, Unge Høyre, Fremskrittspartiets Ungdom, Kristelig Folkepartiets Ungdom, Sosialistisk Ungdom, Senterungdom uttrykker sin bekymring for den alvorlige menneskerettighetssituasjonen i Øst-Turkestan. Og de ber den norske regjeringen og Stortinget om offisiell anerkjenne undertrykkelsen og behandlingen av uigurer som et folkemord og forbrytelse mot menneskeheten. Den norske uigurkomiteen mener at Norge bør påta seg en mer aktiv rolle i å adressere den alvorlige situasjonen i Øst-Turkestan. Vi kan bruke mer tid til å diskutere hvilket begrep som beskriver precis hva det kinesiske regimet holder på med i Øst-Turkestan. Men millioner av uskyldige uigurer lider blant annet urett, døden, vilkårlig internering, tortur, og denne listen fortsetter. Det kanskje ikke massedrap og stedig type folkemord, men likevel sluttresultatet det samme. Hei alle sammen. Hei alle sammen. Velkommen til denne stortingshøringen om situasjonen av uigurer i Øst-Turkestan. Mitt navn Muater Ilikut og forsker ved forskningsprosjektet Uyghur Transitional Justice Database. Det en glede for meg å være her i dag. Uyghur Transitional Justice Database en pågående prosjekt som fokuserer på registreringen av utenrettslig internerte uigurer i Øst-Turkestan. Vi bygger en omfattende database for å dokumentere de pågående grusomhetene som den kinesiske regjeringen har begått mot uigurer siden revisjonen av lovgivningen i 2017, som tildelte spesiell rett til lokale myndighetene til å utdanne og transformere folk påvirket av ekstremisme
ved såkalte yrkesopplæringssentre, også kjent som konsentrasjonsleir i det internasjonale samfunnet. Etter okkupasjonen av Øst-Turkestan i 1949 har Kina jobbet med å gjøre uigurene til gode kinesiske borgere. Og siden 2014 har dette innebåret å sette millioner av uigurer og andre etniske folkegrupper i såkalte omskoleringsleir. Dette er den største interneringen av etniske og religiøse minoriteter siden andre verdenskrigen. De pågående forbrytelsene mot uigurer er et resultat av en rekke kumulative overgrep som strekker seg fra innsamlingen av biometrisk data av uigurske innbyggere, til regjeringens ansatte, til å overvåke uigurske familier gjennom den såkalte etniske enhetskampanjen, ødeleggelse av uigurske kulturarv, moskeer, språk og litteratur, alle grunnlaget for uigurenes identitet, kriminalisering av uigurenes religiøse utøvelse, etablering og utvidelse av interneringsleir på tvers av alle befolkede områder i regionen, omfattende bruk av uigurske tvangsarbeid i en bred spekter av leverandørkjeden over hele Kina, systematisk tvangssterilisering og tvangsabort av uigurske kvinner i fruktbare alder, utbredt voldtekt og seksuelle overgrep og tvangsseparasjon av uigurske barn fra deres forsvunne foreldre til statlig eide barnehjem. Alle disse sammenhengende og sammensatte handlingene viser den kinesiske statens klare intensjon om å ødelegge uigurfolket som helhet. Uyghur Transitional Justice Database samler inn data om denne forfølgelsen og produserer rapport basert på våre innsamlede materialer. Metodologien varierer fra nettbaserte informasjonsplattformer, vitnesbyrder gitt av familiemedlemmer, venner og kollegaer til de internerte, medierapportasjer og rekke lekkede dokumenter. Ifølge vår statistikk har vi identifisert mer enn 6000 ofre som har vært savnet, internert i leirene, utenrettslig fengslet eller dømt, eller døde i interneringsleirene. Kina begrunner interneringsleirene i Øst-Turkestan som omskolering eller yrkesopplæringssenter. Men vår statistikkanalyser viser tvert imot denne påstanden. Flertallet av de internerte har studert i høyere utdanning og yrkesopplæring. Gjennomsnittlige alderen på de internerte i datasettet vårt er 42. Noe som viser at flertallet av dem normalt ikke ville ha vært påmeldt i slike jobbtreningsprogrammer. Utgivelsesraten er på et meget lavt nivå, på 4,1%, og disse funnene sier mye om usannheten av regimets interneringskampanjen. Dessuten har satellittsenteret vårt dokumentert geolokasjoner av 234 interneringsleir, 257 fengsler og forvaringssentre, og 92 fengselsgårder tilknyttet til tvangsarbeid. Det er noe forferdelige funn blant denne statistikken. I totalt har 147 interneringsleir tvangsarbeidsfabrikker inn i eller i nærheten av interneringsleir. 67 interneringsleir har svært høy sikkerhetsnivå som fengsler. Og minst 42 interneringsleir har krematorium som ligger innenfor 10 kilometer. Og i totalt har 147 fengsler og interneringsleir ble nybygd eller utvidet siden 2017 til 2020, noe som betyr at de eksisterende interneringsleirene ikke hadde mer kapasitet for mer massarrestasjon i Øst-Turkestan siden 2017. Uavhengige folkedomstoler og parlamenter rundt omkring i verden har i økende grad anerkjent massgrusomhetene begått mot det uigurske folket som folkemord og forbrytelse mot menneskeheten. Gitt at alle kanaler til rettferdighet og ansvarlighetsmekanismer er utestengt, må det internasjonale samfunnet og nasjonale myndigheter tale for ofrene og oppfylle sine forpliktelser under Folkemordskonvensjonen fra 1948.
Reaksjonene fra det internasjonale samfunnet med hensyn til deres politiske og økonomiske beslutninger vil vise oss hvor mye vi vedtar folkeretten i praksis. Takk for meg. Takk. Neste taler er Sir Geoffrey Nice QC. Han skal gi sin ekspertvitnesbyrd om arbeidet i Uigur-tribunalen. Sir Geoffrey er en britisk jurist, dommer og tidligere valgkandidat. Han hadde en ledende rolle under krigsforbrytelsesdomstolen for det tidligere Jugoslavia, der blant annet general Ratko Mladic og Serbias president Slobodan Milosevic ble stilt for retten. Han var også leder for China-tribunalen og Uigur-tribunalen. Uigur-tribunalen er en uavhengig domstol i Storbritannia. Den undersøkte alle bevis de hadde tilgjengelig, blant annet konfidensielle taler av sentrale tjenestemann i det kinesiske kommunistpartiet, ekspertvitnesbyrd, tidligere internertes forklaringer og ulike forskningsartikler og rapporter, og regimets tiltak og politikk for å undertrykke uigurske fødsler. Uigur-tribunalen avsa i sin dom 9. september 2021 at det kinesiske regimet har begått forbrytelser mot menneskeheten og folkemord mot uigurer og andre tyrkisktalende folkegrupper i Øst-Turkestan i henhold til rettslige standarder. Sir Geoffrey, welcome to Oslo, and the stage is yours. I've been allowed 15 minutes. So, interrupt at any moment if I speak too fast, or if you don't understand anything I say, or if you want to disagree with anything I say. I'm not an activist for the Uyghur cause, not an activist for them at all. I'll come back to that because it's really very important. But that does not stop me telling you that genocide has been committed and that the Norwegian government could and maybe should make a declaration to that effect. But before I venture into anything like detail, it's necessary to be realistic about why it is difficult for any government to say of any other nation, government, whatever you will, that it has committed grave offenses, such as genocide, against its own people. Why? Because all this law, the law of war, and the law that allows consideration of what other countries do within their borders is new. It started at the end of the 19th century, but in reality, it only took any form of real life in the post-World War II Nuremberg trials, and then there was a long pause. And then in 93 and 4, you had the Yugoslav and Rwanda tribunals, and then the International Criminal Court. The law has very limited reach. It is effectively experimental. So, of course, it's hard for one state to say of another, you've broken these laws. Second, if you make such a pronouncement, you take risks with such things as trade. Third, the law, in particular the law of genocide, is actually really quite difficult, complicated. Genocide's not like murder or theft or driving dangerously, which you can understand wherever you are in the world. It's a complicated law. It has 5 different ways of performing it, and the critical point is the state of mind of the person against whom you are alleging the crime.
And there's another reason why it's difficult for states to say against each other that they have committed genocide. And that's because any state that does that is then obliged, if it has ratified or acceded to the Genocide Convention, it is obliged immediately to take steps, to act, to prevent genocide. Now, genocide is a difficult crime in all ways because the public's conception of it is different from the lawyers, because it started life as a sociological concept and was converted into a law when the world failed to see what its duty actually was. At the time that it created the Genocide Convention, its duty was, in respect of future occurrences such as the annihilation or attempted annihilation of the Jews. 5 ways, 1 state of mind, sociological and then law. But however it is viewed or defined, genocide is important, as genocide scholars will tell you, because once it starts, it doesn't stop. And it can only be stopped by external use of force for the most part. As happened in Nazi Germany, the war wasn't about the Jews, but the war was the force by which the annihilation of the Jews ended. Likewise with Pol Pot in Cambodia, with the Hutus in Rwanda, and even with the Serbs after the commission of genocide at Srebrenica in Bosnia. So not only is there a duty on states to act if and when they find genocide and pronounce it, but it's a duty with a very, very important function and purpose, because it's what may be done to stop what will otherwise be unstoppable. I chaired something called a People's Tribunal. You probably don't even know what they are. You probably, if you do know what they are, will be inclined to think they're not very important or worth much. You may be right. They come about if and when nations and international bodies fail in their duties, duties that the citizen expects those bodies to perform. The first one came about because no one had the courage to challenge America's commission of war crimes, and such crimes were undoubtedly committed in the Vietnam War. That tribunal, set up by 2 left-leaning high intellectuals, Jean-Paul Sartre and Lord Russell, was pretty unsatisfactory. It was committed, it was left-leaning, it was packed with anti-American communists and the like. Hopeless. But the principle was nevertheless correct. And there have been many since. In other places where people don't have the courage, I don't mean people, I mean governments, don't have the courage to do what is their duty to do. A lot of them in South America, some in Europe. I became involved in a couple. And from those I learnt what I applied when I was asked first to establish a People's Tribunal into the forced organ harvesting. Anybody not know what that is? I see a nod. You know what it is. I said, anybody not know what it is, Tolkien? Forced organ harvesting is just killing people, ripping them open, taking out their livers and kidneys and hearts and eyes and using their skin and flogging it on the open market for the transplantation business.
your cadaver might be worth $750,000 on the open market. And that particular allegation had been knocking around for 15 years with very good research that no government would touch because the People's Republic of China was their friend. After that was over, I set up the Uyghur Tribunal, and I now set it up according to very particular rules, I suppose. First, none of us can be activists. None of us is particularly interested in the Uyghurs. No more than we're interested in the Rohingya Muslims, the Nigerian Christians, the North Koreans, or now the victims of the war in Ukraine. We started off without any particular interest. We ended without any particular interest, and none of us is an activist. Very important. For those of you who have an understanding of how jury systems work, if and when they work well, we're a bit like a jury. None of us would accept any pay. None of us would allow ourselves to put any money into the enterprise. Money had to be found elsewhere for such expenses as were necessary. This enabled us to be valued for, and only for, our reasoning and our judgment. All the evidence was gathered by a number of bodies to include all evidence favorable to the People's Republic of China. The People's Republic of China was invited on many occasions to take part and declined to do so. It was asked questions, it answered none of them. All the evidence was in public. All the proceedings were videoed. The judgment itself, which is now, I think, available in about 350 pages, but I encourage you to read the first 210 paragraphs, that's all you need read, sets out the reasoning. And we applied, on questions of fact, the standard of proof beyond reasonable doubt, and we applied the same extremely high standard to any controversial issues of law. And the law is not entirely clear, so we only applied the law that was clear. And as a result of that, what? The judgment delivered almost a year ago now is unchallenged. No one's deconstructed it. Nobody's found fault with it. And nobody's been able to attack anybody. They can attack me, the PRC, on an ad hominem basis because I've done the China Tribunal and because I've been involved in other things. But the other people are just people at the top of their professions in medicine, in education, in anthropology, one or two with some previous legal training. But that's all. Insofar as the law is concerned, we took the law from outside. We got told what the law was by experts and we applied it, just like a jury would do. So that the process of decision-making that should have been made by a government, our government, for example, the United Kingdom government, we made it, and we made it completely publicly. And the PRC can't go to one of our professors, I think 5 of them were professors, and complain about her application of her powers of reasoning, because they got nothing to go on. She's well, they all are actually, extremely eminent individuals. And they were engaged just for their processes of reasoning. Do you want to ask me something? Sorry? I'll be a bit longer, but not much. So, that's the difficulties with the law, the obligations of states, the creation of a people's tribunal. And then what did we find? Well, on the basis of that evidence, we found proof beyond reasonable doubt against the People's Republic of China torture, crimes against humanity, and we found one of the 5 forms of genocide. I'll just read out precisely what you can find at paragraph 190. Because remember, the public's conception of genocide, mass killing, is different entirely from what the law says.
And we confine ourselves to finding that on the basis of the evidence heard in public, the tribunal is satisfied beyond reasonable doubt that the People's Republic of China, by the imposition of measures to prevent births, intended to destroy a significant part of the Uyghurs in Xinjiang as such, and has committed genocide. We left open for others to find further evidence about what has happened, and the state of mind proved against Xi Jinping and others in the leadership, so far as the other 4 potential methods of genocide are concerned, but that's the one that we found. But it is proved. And those in the Norwegian government, just as in the many parliaments around the world that have since the 9th of December of last year made resolutions that genocide has happened, just as the United States, as it happens, as a government, has said genocide has happened. That is a genocide that the Norwegian government can now follow. Thank you. Thank you so much, Geoffrey. We'll just have a very short break just to arrange things. I just want to say to every politician or advisor here at Stortinget, if you want to learn more about genocide and the law, international law, Geoffrey will be available for 1 hour between 11 and 12 tomorrow. Is it, Aljan? Yeah. So it will take place here in Parliament in Stortinget. So just contact me or someone from the Uyghur Committee if you want to join Geoffrey in a talk about these very important issues. So we'll be back in just a minute. Assalamu alaykum bütün dünyadaki şundaqla Norvegiyadagi barliq aziz möhtaram qarindoshlar. Hammanglarniki bugungi kuni xayrli bo'lsin. Bugun biz Norvegiya parlamentida naq maydon beryapmiz. Dunyo Uyg'ur qurultayiniki to'r televiziyaga qadam tashrif qilganlarni qizg'in qarshi olamiz. Bugun Norvegiya parlamentiniki oldida bizniki Norvegiyaningki har qaysi joylaridan kelgan
o't yurak qarindoshlarimiz yig'ilib bu Norvegiya parlamentiga Uyg'ur erkiy qirg'inchiligini to'nitish guvohlik yig'iniga sirtdan madad berib sirtda turyotidi. Tuvanda bu qarindoshlarimizni ko'zitimiz tayyorliklar nihoyat yaxshi. Ham bu yerda biz bir qism deydigan kun tartib bor. Buni sirtdagi qarindoshlarniki kun tartib bo'yicha faoliyatni o'rinlashtirish uchun buni eskartib qo'ymoqchi. Texnikalik sabablardan ham parlamentning ichidagi o'rinlashtirish sababdan boshlanish biza kechikib qoldi. Buning uchun barliq qarindoshlardan kechirim so'raymiz. Tuvanda bizning kun tartib hozir birinchi qatimliq anglash oyoqlashda yana siyosatchilar biz bilan bu faoliyatni o'rinlashtirgan 4 partiyaningki liderlari ham mas'ul kishilar so'zlab o'tdi. Uyg'ur sotininki hurmatli bosh sotchisi Jefrnay Sapandi so'zildi. Hamdiki qisqa damlashdan keyin lager shohidlari guvohlik berdi. Lager shohidlarimizniki guvohligi 12:30da oxirlashdi. 12:30da oxirlashgandan keyin soat sirtdagi bizniki namoyishchilarimizga 12:30da 12dan 12:30gacha biz tomoq o'rinlashtirdik. Tomoqni sirtdagi qarindoshlarimiz akapagandan keyin bizniki lager shohidlarimiz sirtqa bir atrofida sirtqa chiqdi. Sirtqa chiqqandan keyin 1:30da lager shohidlarimiz sirtda parlamentning ichidagi o'xshash nutq so'zlaydi, ya'ni guvohlik berdi. Soat 2dan boshlab bizniki parlamentdagi siyosatchilarimiz ham Norvegiyadagi 7 Ungdoms partiya, Yoshlar partiyaniki vakillari sirtga chiqib u yerda nutq so'zlaydi. Ya'ni taxminan 20 dakikada sirtdagi namoyishchilarimizga nutq so'zlaydi. Bu faoliyat soat 2dan boshlanib 3da oxirlashadi. Soat 3da bizning barliq bugungi guvohligimiz oxirlashadi. Norvegiyadagi dunyodagi barliq bu naq maydonni ko'rayotgan barliq qarindoshlarimizga cheksiz minnatdorligimizni bildiramiz. Norvegiyaniki jiroq yaqindan shu namoyishni muhim bilib o'ziniki barliq ishlarini tashlab bizning maydonimizga kelgan Norvegiya parlamentiga Uyg'ur erkiy qirg'inchiligini bildirish bu tarixiy bir voqeaga shohid bo'lgan bizningki boshqa yerdan kelgan barliq qarindoshlarimizga cheksiz minnatdorligimizni bildiramiz. Tuvanda lager shohidlarimizning guvohlik boshlanish oldida turyotidi. Hammanglarga rahmat.
Sairagul Saudbay tidligere fanger på interneringsleiren og har vært en direkte offer for undertrykkelsen. I 2018 flyktet hun fra Kina og har rapportert om grusomhetene i interneringsleirene. Hun var blant de første ofrene som offentlig vitnet om Kinas undertrykkende praksis mot uigurer og andre tyrkisktalende folkegrupper. Sairagul har nylig utgitt sin bok «Øyevitnet», som skildrer den totalitære undertrykkelsen i Øst-Turkestan. Hjertelig velkommen. Assalamu alaikum. Бүгінгі мүші мұйым жығынға орналасқан барлық қатырлық мейманлар, яна Норвегия үкіметіге, партия вәкіллерге, яна вақытыны чықырып мүші жығынға қатнашқан барлық ханымлар, әпәнділер, әммаңларға чексіз алқышымды білдірмен. Көп рахмет. Assalamu alaikum. Det oversetter vi ikke. Først en takk til alle som kommet her til dette viktige møtet. Alle gjester som har kommet fra de ulike partiene på Stortinget, og alle andre som har tatt av sin dyrebare tid for å komme her i dag. Tusen takk til alle sammen. Менің ісімім Сайрагул Сауытбай, милләтім қазақ. Мен Шарқи Түркістан деп аталған өзіміздің yurtumuzda neçe öğletten beri hayat geçirip geldik. Mitt navn Sairagul Saudbay. Jeg kommer egentlig da fra Øst-Turkestan, bodde der i flere generasjoner hele min slekt, og vokste opp der altså. Doktor Muallim, direktör қатарлы қызметтерде işledim. 1949 жылы Қытай тарапынан біздің вәтініміз бесіп алынғаннан кейін Қытай үкіметі біздің вәтініміздің ісімін Шинжаң деп өзгертті. Шинжаң деген сөздің мәнісі еңі территория деген мәнін білдірді. Шынынан башлап бізде әмін әрсіні жоқтышқа başladık. Jeg har bakgrunn som lege og høyt utdannet, og etter at kinesiske myndigheter da begynte å legge press på oss minoriteter, så økte de altså denne politikken mot oss og begynte å legge press på oss alle sammen. 90 жылдардың бешіде Қытай үкіметі мәжбүри тоғыз чекләш саясатын yolға қойды. Bir ballık çekleş ya. Mecburi toğut çekleş. Anda bir ballık buluş teşebbüsünü küçep teşebbüs kıldı. Şunun bilen birle hükümet ruhsat bergen işki ballıkın arlık çıkım 3-4 yıl buluş gerek degen rezil siyasatının neticesi de nurgunluğun balalar anısının kostuqda bulmasa tuğulgandan keyin ölüp ketişige guva boldum. Çünkü o vakti ben doktor bolup işleydim. På 90-tallet så begynte denne familieplanleggingspolitikken til myndighetene å strammes til. Vanlige folk, kinesere, skulle bare ha ett barn, og minoriteter, selv om de fikk 2, så måtte det altså gå 3 til 4 år mellom hvert av barna som ble født. Og det førte til masse grusomheter, både når det gjaldt aborter før barn ble født, og også at nyfødte barn ble tatt liv av. Jeg har jo sett dette fordi jeg jobbet som lege. Bu siyaset muşu bugünkü erkek kırgınçılıktan başlanışı edi. Çünkü bu bizning nopsumuzga naytı çunkur tesir kıldı. Og dette var jo begynnelsen til det vi ser skje nå i disse tider, med rett og slett en drap på hele folkegruppene våre. Så dette var liksom det første steget. Xitay hükümeti 2006 yıldan başlap qo'sh til degan yalg'ondan bilan Xitay tilini yo'lga qo'ydi. Mushlar qilib Uyg'ur, Qozoq qatorliq yerlikli millat tillardagi maktablarning hammasini Xitay maktablariga qo'shdi. Shunday qilib bizning tilimizni yo'qotdi. I 2006 så innførte myndighetene en såkalt tospråklig skolepolitikk, og det betyr jo egentlig ikke 2 språk, men 1 språk, og de begynte å gjøre slutt på minoritetene sine språk, både kasakh, uigur og andre kirgiser og andre folkegruppers språkundervisning. Bir misalını dep berey, men özümnün balam, oğlum 3-20 yaş vaqtida balbaqçaga bargan edi. Balbaqçada Xitay muallimi Tian Ting degan. Onun özünün ana tilini so'zlaganligi sababli og'zini etib qo'ygan deganda nim bilan
plastır bilen ağızını etip etken. Andan aş sınıftaki əmi balını muşu usul arkalık yazılagan. Çünkü onlar özünün antını sözlegenlik üçün. Andan düştüğünken atanlar kelip ballarını alıdığanın burun o plastırını elip etken balların ağızdan. Andan ballarını eğer muşu işini öyge berip atanlarga deydiğen bu sonra etkiginde vurmen dep kokutkan. Bare et konkret eksempel. Sønnen min på 3,5 år, når han gikk i barnehagen, gjennom tolken og greiene, så tar de teip foran munnen på han, fordi at han snakket på morsmålet kasak. Teipet munnen hans, og de andre barna, og de gikk der med teip hele dagen, fordi de sa et ord på sitt morsmål. Og på ettermiddagen, før de skulle gå hjem, og foreldrene kom og hentet de, så rev de av teipen de hadde gått med hele dagen, og de fikk klar beskjed. Forteller du dette hjemme, så skal du få bank av meg i morgen. Balam kegen keyin balbaqchaga bormaydigani qadar buni bizga dedi. Bu ish bizning yuragimizni qattiq ezib etdi. Så etter det sa han at han ville ikke gå i barnehagen mer, og det gjorde forferdelig vondt å få høre det som hadde skjedd. Xitoy hukumati shunday qilib bizning ana tilimizni, madaniyatimizni, bizning diniy e'tiqodimizni yo'qotishni boshlagandan keyin biz oilamiz bilan Qozog'istonga ko'chib ketmoqchi bo'ldik. Biroq Xitoy hukumati mening pasportimni majburiy tortib olib, oilam bilan Qozog'istonga ketishimga yo'l qo'ymadi. Etter at de da begynte å utrydde språket vårt, kulturen vår, vår religion, så bestemte jeg og familien for oss for at vi ville flytte til Kazakhstan. Men myndighetene de inndro passet mitt for at jeg ikke skulle kunne reise utenlands. Менің айлам Қазақстан барған кейін 5 жылда біз ала қылып тұрадық. Кейін Қытай үкіметі біздің шетел білен болған бүтін алақымызды бүтінлей мәни қылды. Шонда қылып мәжбүри алда айлам білен болған алақым үзіліп қалды. Så resten av familien dro til Kazakhstan. Jeg ble værende igjen. Vi hadde kontakt i begynnelsen, men etter hvert så ble det forbudt å ha kontakt med folk i utlandet. Så dermed så mistet jeg helt kontakten med familien min. 2016 жылы күз вақтыда Қытай үкіметі бұл нәтиже жыл бұрын планлаған, басқышық планлық бұл әрқи қырғыншылығыны нұрғын ялған төкіметлер білән, кән көлемлік тұтқын қылыш білән бұны ресми башлады. På høsten 2016 så begynte kinesiske myndigheter å verksette dette folkemordet på minoriteten som de hadde planlagt i mange år før det egentlig satte i gang. 2017 жылы 1 айдан башлап олар менің айламның Қазақстан екендігі бана қылып, мені ерім кечелерде үйімнен тұтып әкетіп, сорақ қылып, ұрып, қиынада бесім қылды. Så i januar 2017 kom de midt på natten og arresterte meg, og med unnskyldningen om at familien din befinner seg utenlands i Kazakhstan, og de avhørte meg og banket meg opp. O vaqtda men Davlatlik besh balbaqchani direktori bo'lib xizmat ishlaydim. Yana mushunda qiyin ahvollar mening boshimdan shuningdan keyin necha qatam qaytlandi. Eng qiyin bo'lgani mushu qiyinliklarni boshqa birisiga desang, ig'ir ahvat kelib chiqadi. Ig'ir ahvat kelib chiqadi. Masalan, biz boshqalarga desak bo'lmaydi buni-chi, o'zimiz ko'rgan xo'rliklarni. Jeg var leder for en barnehage på den tiden der, og det du ble utsatt for, det var jo umulig å fortelle til andre, for det var farlig bare i seg selv å fortelle om det du var utsatt for. 2017-11 ayda men majburiy alda shu konsentratsiya lagerga aparilib shu yerdagi qamalgan odamlarga Xitoy tilidan dars beradigan muallim bo'lib ishlashga majbur bo'ldim. I november 2017 så ble jeg tvunget til å reise til et sånn konsentrasjonsleir og undervise fangene der i kinesisk språk. O konsentratsiya bir shundoq turmada qo'rqinchli yer edi. U yerda qamalgan 2500 odam bordi. Ayol, cho'ng kichik, jamiyatning har soyasining odamlari edi. Det var verre forhold der enn i et fengsel. 2500 mennesker sikkert samlet, kvinner, menn, i alle aldre. En cho'ng 84 yaşlıq, en kichik 13 yaşlıq bala edi. Den eldste var 84 år gammel. Yngste var 13. Әмісінің чәшлер түшірге тілген, қол пұтыда кішен, лагердің ішіде әмі ерді күздіш камерасы барды. Оларның әрбір шәркеті 24 saat күздішті болады. Alle var barbert på hodet. Alle gikk i lenker hele tiden. Det var kameraovervåkning overalt i hele fengselet, 24 timer i døgnet.
Faqat qar uyda batıldıgan bir uy bati bu jaza. Şu etki qamalgan adamlarga türlük rezil vasıtalardan paylanıp türlük qiynaş jazalaş ep bardigan uy edi. Onu özü qar uy deb ataytdı. Det var et rom som ble kalt det svarte rommet, og der ble det utført alle former for fryktelig tortur. Men şu qar uyda jazalandım. Çünkü jazalagerde kulishkimi, yig'lashkimi, hatta so'zlashga ruxsat qilmaydi. Jeg ble også satt i det svarte rommet, fordi at det var forbudt å le, smile eller gråte. Alt var forbudt i disse rommene en satt. Adam sani azlab ketgenden keyin o yengiden adam tutib kelib toliqtiradi. Bir kun ashundaq adamlarni tutib kelib kirgizib atgan vaqtda ishidagi bir mo'may meni quchoqlab, yig'lab turib mendan yordam so'raganlik uchun ular meni aşı qar uyga apirib jazaladi. Etter hvert så det begynte å bli færre folk igjen i selene, så kom de hele tiden med nye folk, nye påfyll, og det var en gammel dame, så når hun så meg, så tenkte hun at her, kanskje denne personen her kan redde meg. Så det var nok til at, altså det at hun snakket med meg, kommuniserte med meg, det var nok til at jeg ble tatt i det svarte rommet og torturert. Ola meni töklük orunduqqa besip oturg'izib, tök bilan so'qtirib, urib, turli qiynash jazalash tadbirlarni qo'llandi. Men o'shimdan ketdim. Aşı vaqtda men o'lib ketaman deb o'yladim, bu yerdan tirik chiqmayman deb o'yladim. Lekin tirik qilishga shundaq tirishdim. Ko'z oldimda faqat ikki balam bo'ldi. Shularni bir ko'rib olsam deb arzu qildim. Jeg ble satt i en elektrisk stol og ble utsatt for elektrisk tortur og flere andre grusomme metoder. Jeg mistet bevisstheten. Jeg var sikker på at jeg skulle komme til å dø. Men jeg hadde bare liksom de to barna mine foran øynene mine og tenkte at her må jeg prøve å komme ut i livet. Jazalagerdagi ayollar hajidagi saqchilar tarafidan doim bosqinchilikqa uchraydi. Aşındaq rezil, növətli başqınçılıq vəqəsi bizning ko'z oldimizda yuz berdi. Bir kuni nurg'un adamlarni bir cho'ng zalga yig'di. Ondan beri 20-21 yoshlik bir yosh qizni oldiga chiqdi. Vi ble hele tiden utsatt for voldtekt, altså kvinnelige fanger. Det så jeg med egne øyne, alle opplevde det. Folk ble linet opp i kø og ble voldtatt. En dag så ble vi alle samlet i en stor sal. Der var det blant annet en jente på 20-21 år cirka. Ola o qizni majburlab ishlamagan jinoyatni e'tirof qilishga majbur qildi. O qiz yig'lab turib o'zining yo'q jinoyatni majbur qildi. Uningdan keyin ular saqchilar tarafidan bir-birlab navbatlashib bizning ko'z oldimizda bosqinchilik qildi. Hun ble mistenkt og tvunget til å tilstå noe hun aldri hadde gjort, og hun ble gjengvoldtatt av politiet foran øynene våre i sal. Bu vaqe meni shunday qattiq ta'sir qildi. Yerdagi har xil reaksiya ko'rsatgan odamlarni o'zgarmabsa deb jazalash uyiga aketdi. Men shundan boshlab uxlamas bo'lib qoldim. Du blir jo voldsomt preget av dette her. Jeg mistet søvnen etter det jeg opplevde. Adapta men ders o'tayotgan vaqtda sirtdan saqchilar bostirib kirib, jazalaydigan odamlarni so'rab chiqib ketdi. Ularni qor uyga boradi. U yerda har xil jazalarni qiladi. Ularning tirnoqlarini yuzlatadi. Ularni majburlab mixliq o'rindiqqa o'tirg'izib qiynaydi. U uydan biz 24 soat qutqizinglar deb vaqirgan ichinchlik ovozlarni anglab turardik. Mens jeg underviste fangene i kinesisk, så kom ofte politiet inn og drog de som de skulle avhøre og torturere ut mens jeg underviste. Folk fikk revet ut neglene sine. De ble tvunget til å sitte på en sånn spikerstol, altså der spikret sitt står opp gjennom setet. Og vi hørte jo disse skrikene fra dette såkalte svarte rommet 24 timer i døgnet hele tiden der vi var innesperret. Yerda har xil jazo tadbirlaridan birga ruhoniy besim qilish, yo'q jinoyatni majburlab e'tirof qilish qatorliq nurg'unlagan razil vositalarni foydalanib ularga besim yurgizadi, ularni qiynaydi.
Så de brukte altså alle former for falske anklager, ting som folk ikke hadde begått i det hele tatt, som begrunnelse for at folk da ble tatt ut og straffet på alle mulige grusomme måter. Ularni мәжбүрләп тугылмас булдыган дорыларны кабул кылышка мәжбүр кылатты. De tvang kvinner til å ta medisin, slik at de mistet fertilitet, ikke kunne føde barn. 2018 айда ular meni жазалагерден кайтырып эп келип, менин вазифамды эп ташлап, эмди мени 1-3 жыл жазалагерге камап, көзүмдү жокатмакчы болду. I mars 2018 så fratok de meg denne oppgaven jeg hadde hatt med å undervise I kinesisk, og ville da sperre meg inne I et vanlig en sånn straffeleir I 3 år. Мен о коркунчлук жазалагерден тирик чыкмайдыганлыгын билеттим. Бәрбир өлүм болгондон кийин, иш болмаганда балаларымды бир көрүп алсам болмамды. Эгер тирик калдыган болсам, Кытайдын бу резил жинетин бүтүн дүйнөгө ашкарлаймен деп ойлодум. Ашында кылып, чоң хатерге таваккул кылып, Казакстанга кечип келдим. Jeg visste jo det at hvis jeg ble satt inn I en sånn leir I 3 år, så ville sluttresultatet bli døden min. Og jeg tenkte, jeg må prøve å komme meg bort herfra, jeg må prøve å få treffe barna mine igjen. Så jeg klarte å komme meg ut, flykte og komme meg over til Kazakhstan. Қазақстан сақчылары мені тұтып еліп, Қытай қайтармақчы болды. Менің айлам, жолдышым халықаралық ярдам сорды. Шында қылып, халықаралық ярдам білен бірінші қатым Қытайға қайтарыштан аман қалдым. Kinesiske myndigheter la jo press selvfølgelig på kazakhstanske myndigheter, og kazakhstansk politi ville sende meg tilbake til Kina. Men mannen min jobbet og fikk lagt press på ulike både myndigheter og internasjonalt, og klarte å forhindre returen min til Kina. Қазақстан үкіметі мені түрмеге солап қойды. Шында қылып Қазақстан түрмесі 9 ай яттым. Олар менің 9 ай. Så jeg ble arrestert og fengslet I 9 måneder I Kazakhstan. Олар менің siyasi panaqlıq tilеген өтінішім, iltimasımda 3 қатам рәт қылды. Енді Қытайға, 2-ші қатам енді Қытайға қайтарып әтмекші болды. Jeg søkte om politisk asyl I Kazakhstan, det ble avvist 3 ganger, og etter andre søknaden så ville de til og med sende meg tilbake til Kina igjen. Nұрғын дөлөтлерге оқшаш, Қазақстанда Қытайдың тәсір күшіме бәк күшлік кен. For Kinas press på omkringliggende stater veldig, veldig sterkt, og Kazakhstan opplever det samme presset. 2-ші қатам енді Қытайға қайтарылмақчы болғанда, мен бүтін халықардан ярдам сордым. Шында қылып, Бірлескен Дәулеттер Тәшкілатының ярдам білен, Швеция өкіметі айламыз білен қабыл қылып, 2009 жыл 6 айда Швецияға еп келді. Så da jeg skulle sendes tilbake andre gangen, klarte vi å få hjelp fra ulike internasjonale organisasjoner, og I juni 2019, ved hjelp av UNHCR, så klarte jeg å komme til Sverige og ble mottatt der med meg og min familie. Азыр дүниеде ішкерде ұрыш жүріп атыды бірісі Россияның Украинаға болған ұрышы. Бұл біздің көз алдымызда жүріп атыды. Әмадан бұны көріп тұрып атыды. Det 2 kriger som skjer nå for tiden. Den ene ser vi jo alle med egne øyne. Det skjer med Russland og Ukraina. Бізді оқшаш, нәтчі жыл болды, Шарқы Түркістанға, мұшыныңға оқшаш Қытай бізге ұрыш елан қылды. Бізіні жоқтымен деп өлтіріп атыды. Лекен бұл ердегі оқшымайдыған, пақат бұл ұсылы оқшымайды ішкі ұрышының. Бірісі көрінмейдіған, шындық бір мақпи планла білен жүргізіліп атса, әмді бірісі көз алдымызда очық болып атыды. Denne krigen nummer 2 som vi opplever, den har skjedd I mange år allerede. Men, og hensikten deres å utrydde oss som folk. Men den metoden helt annerledes. Den skjer I det skjulte. Men målet deres det samme. Det å gjøre slutt på oss. Әмді, бүтін дүния біліші керек. Әгер біз азыр бүтін дүния әркетке өтмейдіған болса, біз мүләт сүпіті жоқап кетеміз. Оныңдан кейінше Қытай бұның білен тоқтымайды. Әлбәтті, Тибетіні, Тайван, Тибетіні, Хонконгны, Шарқы Түркістанды бастырып болған декен. Әмді ішкінші планыға өтеді, андан 3-ші планы. Әлбәтті, Қытайның әң ақырғы планы бүтін дүнияға ішқал қылышын. Бұны түсініш бәк мұйым деп қараймен. Jeg tenker det viktig at hele verden klar over at når de har lykkes med å utrydde oss tibetanerne tar Hongkong som de har gjort, og hvis de også lykkes på Taiwan, så stopper de ikke der. De vil gå videre.
de tenker verdensherredømme, og det må vi I Vesten forstå. Men Norvegiya үкіметі başqa dövlətlərə oxşaş bu Xitayning jinoyatini erkin qirg'inchilik deb rasmiy e'tirof qilishini, shuning bilan birga butun xalqaro jamiyat bilan birga darhol harakatga o'tishga chaqiriq qilaman. Shunday qilib biz o'zimizning majburiyatimizni ado qilishimiz kerak. Hammanglarga rahmat. Så jeg håper virkelig at norske myndigheter sammen med andre lands myndigheter må anerkjenne dette som folkemord for det det og også begynne å handle ut fra det vi ser skjer. Takk til alle sammen. Ömer Bakhri en tidligere fanger på interneringsleiren. I 2017 reiste Ömer fra Kazakhstan til Øst-Turkestan for å besøke foreldrene sine. Der troppet 5 bevæpnede politi opp og dro Ömer med seg. Uten hverken tiltale eller dom ble han sendt til interneringsleir. I interneringsleirene ble Ömer torturert med ulike verktøy og måtte ta ukjente medisiner. Han ble tvunget til å synge kinesiske kampsanger og lære om kommunisme. I mange timer hver dag måtte Ömer kritisere seg selv og sin familie foran et 60-tall andre innsatte. Han ble tvunget til å ta avstand fra sin islamske tro og takke det kommunistiske regimet. Vær så god. Yaxshimsizlar xonimlar, apandalar. God dag, kvinner og menn. Men Qozog'istonlik 8 oy azobliq erlar lagerida kashmishlarni boshdan kechirgan va ko'rgan Ömer Bekali. Jeg heter Ömer Bekali og har opplevd med egne øyne det som skjer I disse leirene I 8 måneder. Jeg har vært bosatt I Kazakhstan. 2017 yil tutilishdan bir kun burun holatim mushu biz Expo Astana munosabati bilan Urumchiga yig'in borgan vaqtida qo'lga ilindim yig'in tutgandan keyin. En dag før jeg ble tatt, så deltok jeg på det som kaltes for Expo Astana, altså en stor konferanse. 26 kuni bishimizni qarqaltini kuydirib, ota-onamning uydan qo'lga olgandan keyin noma'lum bir joyga opirilib, butkul organlarimizni intayin inchiklik bilan tafsili tekshirishni o'tkazdi. Så kom jeg altså til Kina da for å delta på en sånn handels hva skal vi kalle det? Konferanse. Ja, og så skulle jeg på en liten besøk til foreldrene mine, som da, jeg jo fra Kina opprinnelig, og ble der fikk en svart hette over hodet, og ble tatt med til et sted der jeg gjennomgikk en veldig nøye kroppslig fysisk undersøkelse. Bütün tekshirish jarayoni 2,5-3 soat atrofida yurgizildi. Men kiyimlarimni silib, bo'raklarimni tashlagan vaqtida tirik so'lib turgan o'xshayman deb intayin qattiq qo'rqib ketdim men. Undersøkelsen tok 2-3 timer, og når de holdt på med undersøkelsen av nyrene mine, så begynte jeg virkelig å bli redd for at jeg ikke skulle komme ut levende derfra. Anandan keyin Qarmay shaharlik saqchi dairasining yer ostidagi adam qiynash, azoplash uyga akirilib, eng vahshiy holatda 4 kunduz qiynaqqa uchirdim. Og så ble jeg tatt ned I underetasjen på politistasjonen I byen Karamay, og gjennomgikk 4 dagers forferdelig tortur. Sizlar men depasam ishonmasinglar mumkin, simdan to'qilgan qamchi bilan sim qamcha urib qiynaydi. Sim qamchi bilan birinchi. Dere vil kanskje ikke tro noe av det de gjorde. Første det var da å ta en elektrisk ledning og bli slått med den. Tokkaltek. Og så elektrisk batong, elektriske støt. Rezingekaltek. Gummibatong. Endi saqlar kaltektop oynaydigan ishiltigan kaltek. Yağaç kaltek. Og så en vanlig trekølle. Bütün sizin şu göçlük a'zolaringizga eng vahshiy usulda adam bedenini ağırlığını sezmeydiğin adet bu ketkiçe qiynaydi. Organlar ziyan zahmetga uçurmagan aletde.
Så det de gjorde da, de går løs på alle på en måte kjøttfulle deler av kroppen din, banker deg så du blir totalt livløs omtrent, uten da å slå der dine vitale organer ligger. Амбурлардан тырнақтарыңызны юрылғанға тірішуді амбурларды қысып тұрып қиынайды. Så tar de tang på neglene dine og drar ut neglene dine. Tырнақтың ішіге еңі санжиды. De stikker nåler inn under neglene dine. Hatta торысқы есіп қойып, ұшқан халетте jinsi әзарыңызға намалы бір нәрсені тықыды. Og så henger de deg opp i taket, og der henger du, og så stikker de en eller annen ting inn i penis. Бұдан мана мұшында қиынап, сіз ешқандай бір четішлік болмаған, бір жинай қылмышларны дәптәге езіп таяқ қылып алған, шоныңға имза етішқа мәжбүрлайды. Og så har de klargjort en liste lang med såkalte forbrytelser du har gjort, som de tvinger deg til å skrive under på. Men dastlabki yarim soatda qattiq chidayolmadim, lekin insonning badani yarim soatdan keyin tayoqni sezmas bo'lib qoladi ekan. Første halvtimen var helt ubeskrivelig full av smerte, men så skjer det at etter en halvtime så begynner du på en måte å bli litt sånn følelsesløs i kroppen. Mush 4 kunlik qiyin qishtaqdan keyin erlar lagerga apirishdan burun yana tafsili bütün organlarni tekshirtib 2 soatdan ortiq andan keyin erlar kampusga qamab tashladi. Etter 4 dager med sånn tortur, så ble da alle menn, før de ble sendt til en egen leir for menn, fikk gjennomgått en ny sånn undersøkelse der de gikk gjennom alle dine organer. Mana bizni qamagan lagerning erlar lagerning ichi mana shu. Sånn ser det ut inne i en sånn leir, der menn var. Bizni qamagan vaqtida har birimizni sizlarga men o'zim sizg'ani ko'rsatib bersam, shunda 9 odamni mana karavotga bog'lab tashlaydi putimizda zanjir. Mana bog'liq holatda 3 oy 10 kun mana yetishga majbur bo'lgan. Jeg har tegnet opp for dere. Vi lå 9 stykker inne på salen. Vi hadde hele tiden føttene lenket til et punkt, og der var vi 3 måneder og 10 dager sånn lenket. Bu lagerning içi 16 kvadratdan 18 kvadratga chekiladi. Det var kanskje 16 til 18 kvadrat denne salen vi var på. Normalda 12 adam yashashga bo'ladigan bu o'rinda 36 dan 40 adam yashashga majbur bo'lamiz. Normalt så det 12 stykker som kan holdes på denne her, men vi ble etter hvert kanskje et sted mellom 36 og 40 personer inne på denne salen. Uxlagan vaqtimi biz navbatlaşib uxlashga majbur bo'lamiz, chunki yotadigan o'rin yetishmasligi sababidan yerda betonlarda yetishga majbur, va ustida yetishga 3 soatdan almishib uxlashga majbur bo'ldik. På grunn av at vi var så mange så måtte vi stå i kø og sove. Så vi fikk kanskje 3 timer da oppe en sånn forhøyning før vi måtte flytte oss og la neste gruppen få legge seg oppå der, og resten sto eller lå da nede på betongen. Bu lager mana bu naq men yatgan lagerniki surati mana bu. Her bilde av den leiren jeg var i. Bu Xitoy degandek bir maktab bo'lmasdan atrofi qurolliq qo'diladigan 4 potayli qurolliq kuzatib turadigan, butun atrofi 4 metrlik tom bilan qo'rshalgan, ustida 2 metr elektr sim bilan qo'rshalgan bir o'lim lageri, o'lim kampusi. Denne såkalte skolen vi var på, den hadde 4 vakttårn. 4 meter høye murer, på toppen av det 2 meter høye elektriske gjerder. Bizni bog'lab tashlagan zanjirlar mana shundoq 7 kilogram, 8 kilogram atrofida keldigan zanjirda put qo'limizni mana shundoq chetilgan holatda bog'lab tashlanganmiz. Her et bilde av disse lenkene vi ble lenket i, for de veier i seg selv 7-8 kilo. Så vi altså var blenket både på beina og på armene. Normalda belimizni tuzmi qilolmaymiz. Mana shunday bog'liq holatda shunday yurishga majbur. Så du klarer ikke å gå oppreist, så vi gikk jo rundt på denne måten her. Onun içinde atalmış bir kesip ya til ögütüş bulmasın bizne aş koyuş. Det var ikke noe snakk om at vi skulle
altså at vi skulle få lære noe fag som de snakket om, eller at vi skulle få språkopplæring i kinesisk. Ingenting. Vi ble holdt der sultne. Her qıtım bir tal momin hornını yiyish üçün 2-3 qızıl nakşe etish. Bare for å få en sånn liten hvetebolle, så måtte alle synge 2-3 kommunistsanger. Ulanın ağır çıkmaz siyaset nizamlarında yatlaş. Og vi måtte hele tiden memorere sånne politiske slagord. Aslında halette bizni ruhani ve cismani taraftan qattiq ezip 5 yilgacha aslında azaplanishlar uçratdık onun içinde. 5 yıl. Ağır halatda yaşashga yuyunish mümkünçiligi yok. Açlık, zincirlerde bağlaqlar halatda yaşashga mecbur boldik onun içinde. Så vi ble altså holdt der da, så du ble jo både fysisk og psykisk helt mishandlet. Vi fikk aldri vaske oss, vi ble gående sultne hele tiden. Sizler o'ylashingizlar mumkin, onun ichidagilar bir jinoyat bo'lmasa akirmagandi. Ya 3 xil kuchga o'zida Xitoy degandek 3 xil kuchga qattiq qolganlarmidi, ya terrorchilarmidi deb o'ylashingizlar mumkin. Mana men chet el vatandoshi turibmi, u o'lim kampusida yashashga majbur bo'ldim. Dere tenker kanskje at ja, men dere har vel begått en eller annen forbrytelse for å bli tatt, vel? Nei, men du blir hele tiden anklaget for det ene og det andre. Jeg, for eksempel som terror da, men jeg hadde jo bodd i utlandet, men ble likevel altså puttet i en dødsleir inn i Kina. Erlerden 16 yaştan 70 yaşgacha bo'lgan erlarning hammasi hammamiz o'xshash holatda qiyin-qistoqqa uchraymiz, azoblanamiz. Alle menn som var i leiren mellom 16 og 70 år opplevde den samme mishandlingen, den samme lidelsen. Men birga yashagan insonlar kampning ichida Ataullah advokat. En av de som var i leiren med meg, Ataullah, han var advokat. Bir o'qituvchi Tahir muallim. Det var en lærer, Tahir. Hatta bir cho'ng tijoratchi va 10-20 million kuch tutadigan Ablajon Avud. Og det var en veldig rik handelsmann, sikkert god for 10-20 millioner, Ablajon. Hatta Qarmayda hukumat o'rinlarida ishlaydigan cho'ng boshliqlar Ablimit deydigan. Til og med en stor leder i det offentlige systemet, Ablimit, han var også arrestert. Biz hammamiz kasbiy va bilmiy saviyamiz bor eng ilg'or insonlarni jamiyatdagi eng ko'zga ko'ringan boylar, ziyolilar, o'qituvchilar, advokatlar, mushundaq insonlar onun ichida biz majburiy qamilib yashashga majbur bo'ldik onun ichida. Så de som var tatt her, det var folk med høy utdannelse, masse kunnskap, intellektuelle, advokater, folk i forretningslivet. Alle typer mennesker var tatt. Men axiri ayolimniki Qozog'istonda sirtqi ishlar ministrligi yozgan arzi bilan va mediaga bergan mening gunohsiz qamalganligim to'g'risida bergan guvohliklarning ta'sir kuchi bilan u yerdan hayot qutulib chiqardim. Grunnen til at jeg kom ut i livet, det var jo det at min kone befant seg i Kazakhstan. Hun kontaktet Kazakhstansk utenriksdepartement, de kontaktet media internasjonalt, og klarte til slutt å få meg ut, og det var bevis for at jeg var en helt uskyldig person. Mening dadam pensiyaga chiqqan bir inson shu lagerdagi masalalarni, o'lim kampusini masalalarini men dunyoga yayganligim uchun 2018 yil 9 ayning 16 kuni shu o'lim kampusida shehid qilindi, o'ltirib tashlandi. Min far, på grunn av at jeg gikk ut åpent og fortalte om det jeg hadde opplevd, så ble min far da, som altså var i Kina, satt i leir i september 2018 og døde der. Mening ümidim Norvegiya hukumatining Xitoyga bo'lgan har qanday bir iqtisodiy munosabatlarda nihoyatda diqqat qilishini, ularniki aldamchilik siyosatlarga olinib ketmasligini umid qilaman. Bundan keyingi Yevropa parlamentlarida adolat uchun Sharqistondagi bir Uyg'ur xalqining bir normal odamdek yashashi uchun haq maydonda turib berishini chin dilimda umid qilaman. Så jeg håper virkelig at norske myndigheter vil være veldig observant fremover når det gjelder sin økonomiske politikk overfor Kina, økonomiske forbindelser med Kina, ikke la seg lure
av det falskneriet som skjer fra Kinas side. Håper også at EU-parlamentet vil jobbe for at vi får leve som vanlige mennesker og oppleve rettferdighet. Thank you so much. Gulbahar Haitwaji en tidligere fange i interneringsleirene. I 2017 ble hun arrestert av myndighetene da hun reiste til hjembyen sin fra Frankrike. Hennes eneste forbrytelse var at datteren hennes hadde dukket opp på et bilde fra en antikommunistisk demonstrasjon i Paris. Det var da begynnelsen på et årelangt mareritt, der Gulbahar ble kastet i fengsel og senere sendt til interneringsleir. Hun ble utsatt for hundrevis av timer med avhør, tortur, undernæring, politivold og jernvask. Fange nummer 9 var Gulbahars dypt personlige og opprivende beretning om å overleve de kinesiske interneringsleirene. Gulbahar den første uigurske kvinne som har overlevd interneringsleir og våget til å fortelle historien sin, til tross for trakassering og forfølgelse fra de kinesiske myndighetene. Vær så god. Salam, xanımlar, əpəndilər, parlament əzaları, qədirlik, vətəndaşlarım, əmmіңlarның qimmatli vaxtıga köpdən köp rəhmət. God dag, kvinner og menn, medlemmer av Stortinget. Takk for at dere har tatt av deres styrebare tid og kommet hit i dag. Mən 2006 yıldan başlap Fransiyada yaşavatım. 2006 mı? Ja. Jeg har bodd i Frankrike siden 2006. 2016 yılının ahiri Xitay hökumətininki aldab çağırtışı bilen mən vətənimiz Şərqi Türkistanğa qayıtıb berib Xitayninki milletimiz Uyğurlar üçün açqan cəza lagerləri və tutub duruş mərkəzlərində 3 yıl yaxın tutdum. I 2016, slutten av 2016, så ble jeg utsatt for på en måte en falsk invitasjon fra kinesiske myndigheter, bedt om å komme tilbake igjen. Og det førte til at jeg var omtrent 3 år i fangenskap i Kina. Saqçılar dəstəbdə mənim pasportumunu tatıb aldı, keynidən saqçıxanda mənim barmaq izimni aldı, barmağımdan qanib təkşirdi, köz nurumni, çırayımni iskanna qildi, avazımni unga aldı. I begynnelsen så tok de passet mitt. Jeg undergikk en veldig nøye fysisk undersøkelse. De tok fingeravtrykkene mine, de skannet ansiktet mitt, øynene mine. Ondan Qarmay şəhərlik xalq doktorxanasına apırıb, yəni bir yürüş salamatlik təkşürüşünü qıldı. Bədənimdən qanib təkşürdü, süydük təkşürdü, bütün işki əzalarımını təkşürdü. Ondan meni Qarmay şəhərlik tutub duruş mərkəziga apırıb, adam toplab cəmiyyət tərtibini buzğan degan tökmətə qol qoyuşqa məcburladı. Qaysi cinayət, işki cinayət dediniz? Adam toplab? Cəmiyyət tərtibini buzğan. Så ble jeg tatt til sykehuset, gjennomgikk en ny, nøye fysisk sjekk. De tok blodprøver, urinprøver, sjekket alle mine indre organer, og så ble jeg tatt med da, til et slags fengsel. Og der ble jeg beskyldt for å ha samlet mennesker med hensikt å ødelegge ro og orden i samfunnet. Bu yerdə saqçılar mənim pulumğa kişənini silib, kameraga əkrib solub etdi. Bu kameranınki şərait intayın naçar bulub, 9 adam yetişqi tegishli karvatda 30-40 adam qısılışıb yatadıq. 30-40 adam. Jeg ble så satt i lenker igjen, og satt inn i en celle der som var egentlig ment til 9 mennesker, men der var det mellom 30 og 40 mennesker. Bu yerdə Uyğurca sözləşimiz çəklənən, bütün ayallarının putu kişənlənən, nöldən tövən 20 neçə gradusluq soğaqda şamaldatımız degan bana bilan bizni saatləb talarda turğuzub qoyub qiynaydı. Alle uigurske kvinner der gikk med samme type lenker. Det var helt forbudt å snakke uigursk.
Og vi ble også talere. Og vi ble av og til tatt ut for lufting da, i turorden. Her qitim so'roq olib chiqqan vaqtida qo'limizni kayinchilab, ko'zni silib, beshimizga qarqalti kiygizib, yo'lbos o'rindiq deb qo'ydi, temir o'rindiqqa qo'limizni muqimlashtirib qo'yib turib so'roq qiladi. Hver gang du skulle ta avhør, så var det svart hette over hodet, håndjern på ryggen, og så ble du ført ut og satt på det de kaller for en tigerstol. Det vil si en stol der de binder fast armene dine og beina dine, sånn at du sitter og ikke kan bevege deg. 2017 yılı 4. ayının 1. günü biz barlıq ayallarını karvatqı zincirlep koydu. Ben 20 gün zincirlerlik tutudum. Başka ayallar şikay hatta onundan artık zincirlerlik tutudu. 1. april 2017 så ble vi alle lenket inne i salen der vi satt. Jeg ble lenket fast der i 20 dager, men en del kvinner de var lenket i over 2 måneder der inne på salen. Ceza lagerida bizga yilda 2 qitim zukamning oldini olamiz deb vaksin urdi. Vaksin urilgandan keyin nurg'ulg'an ayollarning odatlari to'xtab ketdi. 2 yilda berma ya. 2 ayda. Yilda 2 qitim. Vi ble gitt vaksiner 2 ganger i året. Dette her var for å forhindre forkjølelse, sa de, men etter en sånn injeksjon så stoppet menstruasjonen hos alle kvinner. Bu yerda bizni odam qatorida ko'maydi, bizning hatto ismimizni ham atmaydi, hammamizningki nomeri bor. Nomerimizni shu chapinimizning mishariga tikib qo'ygan. Mening nomerim 9. nomer, bizni shu nomerimiz bilan ataydi. De brukte ikke navn på oss. Alle hadde nummer, og vi ble kun tilkalt med nummer, og alle hadde fått påsydd et sånt nummer. Så mitt nummer det var 9. Men tug'an bu jazo lagerida 17 yoshdan 70 yoshgacha 250 yaqin ayollar bordi. På det stedet jeg var, der var det rundt 250 kvinner fra 17 år til opp til 70. Bu lager kichik bo'lib qolganligi uchun 2018 yili 10 ayning 18 kuni bizni yangidan silingan cho'ng bir jazo lageriga kechida bir ayolga bir saqchi hamroh bo'lib turib, put-qo'limizni kishanlab, beshimizga qarqalti kiygizib turib yutkidik. På grunn av at dette stedet var for lite, så ble vi 18. oktober 2018 flyttet om natten til et nybygget større fengsel. Og det var 1 politimann vakt per kvinne når vi ble tatt av gårde i lenketilstand. Bu jazo lagerda mening faraz qilishimcha, men turgan shu rayonda 1000 ga yaqin ayollar bor. Bizni 11 ayning 5 kundan boshlab 4 odamni bir guruh qilib, sud ichib, menga 7 yillik hukm e'lon qilgan. Jeg anslår at det var ca. 1000 kvinner i denne leiren her. 5. november ble en gruppe på 4 tatt ut, og vi ble gitt 7 års straff. Men mushu holatda 2019 yili 3. ayning 12 kuniga qadar turdim. Bu kuni saqchilar meni sharoiti yaxshiroq bir yerga o'rinlashtirdi, chunki men o'riqlab intayin ajizlab ketgan. 12. mars 2019, da var jeg blitt så tynn og avkreftet at politiet tok meg med til et sted som hadde litt bedre forhold. Men tunji qitim 3. ayning 18 kuni Fransiyadagi oilamdagilar bilan telefonda aloqalashdim. Telefonda aloqalashishdan burun saqchilar menga shu Fransiyadagi oilamdagilar so'rab qilishga tegishli bo'lgan savollarning javoblarini o'rgatdi. Første gang jeg fikk snakke med familien min i Frankrike, det var 18. mars. Og før jeg fikk den praten, så ble jeg drillet på alt jeg skulle svare på spørsmål de måtte stille meg. Uning keyin telefon qilgan vaqtimizda butun telefon xotirasi telefonning ichiga unga ilinadi. Telefon saqchilarda turadi. Har qitim telefon qilgan vaqtimda qishimda 5-6 saqchi bizniki paranglarimizni anglab turadi. Uning keyin daftar qalamdan birini tutib, qishimda tayyor bo'lib turadi. Menga o'rgatmagan savollar so'rilib qolsa, darhol daftarga yozib turib, menga ko'rsatdi. Men shu bo'yicha javob berdim. Og hver gang jeg fikk prate med familien da, så satt det ved siden av meg 5-6 politifolk og fulgte med alt som ble sagt. Alt ble jo tatt opp på tape, selvfølgelig. Og hvis jeg fikk et spørsmål som ikke var drillet i hvordan jeg skulle svare, så satt de klar med og skrev og viste meg hva jeg skulle svare tilbake. 8. ayning 19 kuni, ya'ni 2019 yili 8. ayning 19 kuni saqchilar mening pasportimni qaytarib berib,
şu yerda beshimdan o'tgan, ko'rganlarimni Fransiyaga chiqqandan keyin hech qanday odamga demasligimni, agar desam shu yerda qolib qoladigan urug' tuqqanlarimga xatir yetadiganligini deb menga taklif qilgan. 19. august 2019 så fikk jeg passet mitt tilbake. Og jeg fikk løftet om at jeg skulle få bli sendt tilbake til Frankrike. Men det var klar beskjed om at jeg ikke måtte åpne munnen min etter jeg kom ut til Frankrike. Ellers ville det få alvorlige konsekvenser for familien min i Kina. Men Fransiyaga chiqqandan keyin dastlabda shu Xitoyninki taklididan qo'rqib, oshkora guvohlik berolmay, yoshirin guvohlik berib keldim. Keyin beshimdan o'tgan haqiqiy voqealiklarni kitobga yozib chiqdim. Først var jeg livredd for konsekvensene for familien min, så jeg holdt en lav profil etter jeg kom ut igjen. Men etter hvert så endret jeg på det, og har også skrevet en bok om det jeg har opplevd. Kitap nashrdan chiqqandan keyin Xitoy hukumati meni terrorchi deb e'lon qildi. Shu kundan boshlab vatandagi barliq urug' tuqqanlarim bilan bo'lgan aloqa uzildi. Etter at denne boken ble utgitt, så stemplet kinesiske myndigheter meg som terrorist, og all kontakt med familien i hjemlandet den blitt kuttet. Men ular bilan hozir hech qanday aloqam yo'q, ularning o'lik yoki tirikligini bilmayman. Så jeg har ikke lenger noen mulighet til å kontakte de, aner ikke om de døde eller om de lever. Uchur aloqa taraqqiy qilgan 21 asrda bizningki shu vatandagi urug' tuqqanlarimiz bilan aloqa qilib, shularningki hol ahvolini bilgidak huquqimiz yo'q, shunchalik kichikkin huquqdan ayrilib qoldik. I dette århundret her, der alle har kontakt med alle overalt i verden, blir vi altså nektet å ha den enkleste form for kontakt med familien min vår hjemme. Bare høre, står det til liv der hjemme? Er dere friske? Vi vet ingenting. Tusen takk til alle sammen. Fra Øst-Turkestan. I mars 2017 ble hun beordret til å undervise kinesisk til innesperrede uigurer i interneringsleirene. Hun ble vitne til systematisk tortur, sult og voldtekt av kvinnelige fanger. Voksne mennesker var satt i håndjern både på hånd og beina. Klasserommet var omringet av 8 overvåkingskameraer. Politivakter var på plass for å følge undervisningen. Det bodde mellom 30 og 50 personer i en celle. For å sove byttet de innsatte plass hver 3. time, i håp om å ha nok rom for å sove. Fangene kunne ikke ta en dusj. De fikk kun tillatelse til å bruke toalettet 3 ganger om dagen. Og hver gang hadde de bare 1 minutt på seg. Vær så god, Kalgnor. Assalamu alaikum. Hürmetli hanımlar, efendiler, suyumlu qarindoshlar. Men vatanimiz Sharq Turkiston Urumchi shahridan jazo lager shoidi Qalbinur Sidiq sizlarga salomlar bo'lsin. Igjen, salam alle sammen, både dere som har kommet og dere fra mitt eget folk. Jeg kommer altså fra byen Urumqi i Øst-Turkestan, og jeg er et vitne til det som skjer i disse leirene. Men aldı bilan bu Norvegiadagi har qaysi tashkilot va parlament mushu hurmatli xonim efendilarning mushundaq yaxshi bir so'zlash fursatini berganlarga va Uyg'urlarning shu zulmini anglash uchun qimmatli vaqtlarni chiqarganing uchun ko'p rahmat aytaman. Først må jeg få takke alle deltakere fra ulike organisasjoner som er samlet her, og parlamentarikere for å gi meg muligheten til å fortelle om uigurenes situasjon. Takk for at dere tok av deres dyrebare tid. Men 2017 yılı 3. aydan 9. aygacha Xitoy hukumatining majburishi bilan Urumchi shahar Sayvaq rayoni Sanfango tog'ining ustida qurilgan mana bu erlar kampusida 6 ay Xitoy til ders o'tishga majburlandim. I 2017 mars ble jeg tvunget til å være i denne fangeleiren for menn. Den ligger da i Sayvaq-bydelen i Urumqi. Der skulle jeg være i 6 måneder fra mars til september 2017 og undervise i kinesisk språk. Bu binanınki etrafları, koru tamları elektronluk tokluk simlavlı oralgan. Binanın içi koridorun içleri bütünley sakçı erbiler bilen korallık aldatda qoğulup durdu.
Denne her omgitt av elektrisk gjerde, murer, inne på alle rommene, I alle korridorene, så det bevæpnet politi, bevæpnede vakter hele tiden. Bu yer sulanğan tutqunlar həmmisi ərlər olub 18 yaşdan 40 yaşgacha 10% 40 yaşdan yuqori ərlər qamal qilingan. Alle som var I denne leiren der jeg var, det var menn mellom stort sett 18 og 40 år, kanskje 10% av de var fra 40 år oppover. Ərlərning tutqunları zəncirləngan, kişənləngan, ular kamerlardan sınıflarga ömürləb çıxıb, ömürləb kirdi. De var lenket på bein og armer, og de måtte krype fra cellen sin og inn I klasserommet. Ular kamerlarda quruq smotning ustida yotadi. Hatto har bir qitim tamoqligiga bir talning Xitoy momsi bilan quruq sho'g'ir suv ichidi. De lå på kald betong, og hver gang så var det de fikk spise, det var denne her hvetebollen og noe sånn tynn suppe. Hatto tuval chiqish uchun 1 minutlik vaqt berilgan, bir kunda 3 vaqtlar. Men 6 ay turish jarayonida bular bir qitimmi munchalar kirib jo'nib baqqani yo'q. Og som det ble sagt her nettopp, 3 ganger I døgnet, det var maks de fikk gå på toalettet, og det var maks 1 minutt hver gang. Jeg så aldri at noen av disse på de 6 månedene fikk en dusj. Bular her qitimqi dars vaqtlarida bo'lsin, tushlik aramlash vaqtlarida bo'lsin va kechki vaqtlarda bo'lsin, ustidagi nomer orqali chaqirib, so'roq qilindi. Bular chiqib yarim soat o'tayotmaylar, bularning ichinishlik ovozi butun binoni zilziq soladi. Når det ikke var timer, gjerne midt på dagen eller på kvelden, så ble de tatt ut av avhør, og det gikk ikke mer enn en halvtime før du begynte å høre disse forferdelige skrikene fra avhørsrommene. Bularning qiynashuvlari 4 xil bo'lib, elektronlik qalpoq, elektronlik palay, elektronlik kaltak va elektronlik tumur o'rindiq, ya'ni yo'lbos o'rindiq. Elektronlik berishkinasi qancha? Elektronlik qalpoq, elektronlik palay. Elektrolog, tokklokk. Ja. Det var 4 torturmetoder. De hadde de trakk en hett over hodet, som også hadde strøm, altså elektrisitet, og handsker som hadde elektrisitet I seg, og elektrisk batong, så de fikk elektriske støt, og så ble de satt I jolvasåndere, og I denne stolen der de altså binder hender og føtter på dem. Bular har qitim so'roqdan keyin haftalab, hattoki oylab darslarga chiqolmaydi. Etter et sånt avhør så var jo ikke disse fangene I stand til å komme på timen på I hvert fall en uke, av og til opp til en måned, for de var så mishandlet. Bular har bir kamerada 30dan 40 adam qisilishib yotadi, ham navbat bo'yicha orom oladi, ham bular yo'tkilib turdi, ya'ni yengilari kep turdi, kondirin ekitib turdi. Så det var altså, som det ble sagt, mellom 30 og 40 på hver lille celle, og de måtte altså legge seg ned etter tur fordi det ikke var plass. Og det var hele tiden utskiftninger, der folk som hadde vært der en stund ble tatt ut, og så kom det nye. Men 2017 yıl 9. ayda 11. aygacha, yani şu Ürümşehir Sayvaq rayoni Togunga joylashgan. Mana bu qiz ayollar kampusida hammamiz ko'rib turibmiz, intayin keng, zo'r ko'lamda selingan qiz ayollar kampusida 3 oyga yaqin Xitoy til dars o'tdim. Etter dette så ble jeg fra september til november I bortimot 3 måneder flyttet til en fangeleir for kvinner. Her ser vi et bilde av den, en veldig stor leir. Bu 6 qavatlik balkonsiz bino bo'lib, bu yerga 10 mingga yaqin qiz ayollar qamal qilingan. Denne det 6 etasjes bygning, og her det fengslet bortimot 10 000 kvinner. Bu yermu saqchi harbiylar bilan qurolliq intayin qattiq qamal qilingan, ular xuddi hozir jangga chiqadigan holatda. Politi og militære som holdt vakt, de var fullt bevæpnet. De var så bevæpnet at de skulle tro de skulle ut I krigen. Bu yerda qiz ayollarning %90% 18 yoshdan 40 yoshgacha, 10% 40 yoshdan 70 yoshdan yuqorilar bor. 90% av de var mellom 18 og 40 år, og den resterende 10% det var eldre kvinner helt opp I 80 år gamle. Bu qiz ayollarniki chochlari butunlay tushiritilgan, ustiga mahbus kiyimi kiygan, bular intayin ruhsiz, o'zining hayotidan butunlay umid uzgan yashaydi. De var barbert på hodet, gikk I fangeklær, og de var helt uten håp om at de skulle komme ut levende derfra. Bular yana har dushanba kuni noma'lum dori ichidi, ukol urdi va bulardan qon oladi. Shuning bilan bu yerda qiz ayollar umumyuzlik odat to'xtab ketgan. Hver mandag så fikk de tabletter de var nødt til å ta, sprøyte, så ingen av kvinnene hadde menstruasjon lenger.
Hatta bal imitvatqanlarning sütleri to'xtatilgan. Bali. Bal imitvatqanlarning sütleri to'xtatilgan. Og de som hadde født barn, og som egentlig ammet barna, all melkeproduksjon i brystene stoppet opp. Bundan da eng dehşet o'g'ini Xitoy soqchilari so'roq jarayonida shu qiz ayollarni bosqinchilik olib bordi, ya'ni navbatlashish bosqinchilik qilish, bosqinchilikdan keyin qo'lda elektron to'qmoqlar bilan shularning jinsiy maqsadga tiqish orqali ularni qiynashdan o'zir oldi. Det mest grusomme alle ble utsatt for, det var jo voldtekt. De ble tatt ut etter tur, voldtatt etter tur, og etter en voldtekt så ble de også stukket inn ting i skjeden deres, elektrisk tortur i skjeden. Men en isimden çıkmaydığını, ben dese bağa vaxtımda 18-20 yaşlı bir kızın ki şikayet bir zembilde cesedini yapmadı, öz gözümde köydüm. Yani şu yerden anlasam bu kız aciz doktorma şikayet kansıra bilip ketken kız ki. En forferdelig ting, jeg husker det ennå, en 18-20 år gammel jente ble tatt ut og voldtatt, og etter denne voldtekten så stoppet jo ikke hun å blø, og døde etter 2 måneder. Meyli kampı lager içinde olsun, ya sırtıda olsun, sırtıdakiler üstü uçuk türmelerde yaşaydı. Ula Sırtıdakiler çeşitli yaşayatkanlar üstü uçuk türmede yaşaydı. Ula mı kararlık aldı, Ahali Komitesi'nin amadımızda düşergen uqturuşları var. Bizden karşı vicat toplarımızda. Xitay saksılarının mecbur işi bilen belgilep bergen doktorxanalarga verip tug'mas operasyasi qilindi. Folk som ikke er fengslet, de lever jo egentlig i et åpent fengsel også. For eksempel så er det da en sånn komité, eller lokalmyndighetene. De utsteder hele tiden forskjellige ordrer. Her er det en ordre som sier at kvinner må komme til sykehuset, og der blir de altså sterilisert. Mana bu uqturishda endi yozilgan, ya'ni 18 yoshda 59 yoshgacha tug'ut yetib qiz ayollar belgilangan, masalan bizga Yangiolotda o'tirmiz, Changlayan doktorxonaga berib tekshirish yapasizlar. Agar xizmatni moslashmasanlar, tuqqanlaringlarni o'zinglar hayotini o'tmanglar. Andan keyin soqchixonaga berib temir o'rnida o'tirsa deb endi yozilgan, temir o'rnida o'tirsa. Her står det helt tydelig skrevet, alle kvinner mellom 18 og 59 år, hvis de ikke møter til dette inngrepet, så får det konsekvenser for familien deres, og eller de da havner i denne samme, hva skal jeg si, stolen. Men bu şu joyda qiz ayollarga o'xshash 2019 yılı 5 ayın ahiri biz beklep bergen mana bu Changlayan doktorxonasida majburiy tug'mas operatsiyasi qilindi. Og jeg ble, liksom alle andre, i mai 2019 tatt til dette sykehuset, Changlayan sykehuset, og operert slik at jeg ble sterilisert. 2019 yılı 10. ayda men Gollandiya yaşayotgan qizimning tirikchilik bilan va o'zimning zo'r bedel to'lashim bilan, ya'ni o'zim o'zbek millati o'g'ashqa Gollandiyaga kelaladim, lekin yo'lchim Uyg'ur bo'lg'ashqa vatanda qoldi. På grunn av at jeg hadde en datter i Nederland som jobbet hardt for å få meg ut, så klarte jeg etter mye strev å komme meg ut til Nederland, men jeg er av usbekisk etnisitet. Mannen min som er uigur, han fikk aldri reise, han er igjen i hjemlandet. Ben 2020 yılı 1. aydan başlap bu guvalık berişini başlagandan keyin, yani Guardian, BBC, CNN ketgandan keyin Xitoy soqchilari vatanda qolgan tuqqanlarimni yo'ldoshimni soqchilarga akirib har xil qiynashlarni, so'rashlarni olib hatto WeChatda ichib telefonlarda menga tekst qildi. Etter jeg begynte å vitne åpent ut om det som skjer fra januar 2020, så jeg har både snakket med The Guardian, jeg har vært i BBC og andre steder og fortalt om torturen, så ble jo familien min, mannen min, fengslet og utsatt for hard mishandling, og jeg ble også truet gjennom det sosiale medium WeChat. 2021 yılı bu 2. ayının 18. günü ağır kıtım, şu Ürümçi şehir, Tensa rayonu bakılan sakçıqandaki adamның WeChat arqılı bana telefon içip teklif qilgan görüldü. Og seneste kontakten jeg hadde, det var da min søster ble dratt inn på politikontoret i en bydel Tianshan 18. februar 2021, og jeg ble utsatt for nye trusler, hva som ville skje med min søster hvis jeg fortsatte min aktivitet. Xitoy hukumati demak mushundaq kamp lagerlarda sirtlarda olsun har xil irqiy qilishni olib beryapti. Hozirmi hammamizga ayon bo'lgan o'xshash vatanimiz Sharq Turkistonda
korona karantin sababli xalqimizni uylarida osh qo'yib, ularni o'ltiryapti. Bu yana bir irqiy qirg'inchilikning bir misoli. Vi ser at det som foregår der borte, det er et folkemord. Det er ikke tvil om det. Og det som foregår at nå, så kanskje ikke alle dere er klar over, det er jo at de sier at på grunn av covid-spredning igjen, så er flere byer totalt nedstengt. Og folk dør av sult, rett og slett. For de får ikke lov å bevege seg utendørs, og de får ikke tilstrekkelig mat inn. Demek en ahırda ben bu Norvegiya parlamentiden, Erkaysi partiya rehberlerden ümit kıldığını, şu vatimiz Türkistan Uygur halkımız kırılıp tügep geçtiğin burun bizge yardımcı buluşunu, Amerika başbaşı Avrupalılar okşaş bizge şu kararlarını verip yakını yardımcı buluşunu ve Xitaydan kevatkan şu mecburi emgekten kevatkan şu soda alakasını üzüşünü talep kılman ve ümit kılman hemen Allah'a rahmet. Så jeg håper virkelig det norske Stortinget, norske parlamentarikere vil gjøre alt de kan for å hjelpe oss uigurer. At også europeiske land er like mye frempå som amerikanske myndigheter har vært de siste årene for å hjelpe oss uigurer, legge press på Kina, og ikke inngå noe form for avtaler om handel under press fra Kina. Takk til alle sammen. Dr. Adrian Zenz er en tysk antropolog, kjent for sine studier av Kinas diskriminerende politikk rettet mot uigurer i som forsket på interneringsleirene ved å analysere anbudskonkurranser, rekrutteringsforslagene og offisielle erklæringer. Takk. I en rapport fra mai 2018 publisert av Washington DC-baserte Jamestown Foundation estimerte Zenz opprinnelige tallet internerte uigurer til å variere fra 100 000 til litt over 1 million. I 2020 skrev Zenz i Foreign Policy at anslaget hans har økt siden 2019 og estimert at totalt 1,8 millioner uigurer hadde arrestert utenomrettslig i det han beskrev som den største fengslingen av etnoreligiøse minoritet siden holocaust. Dr. Zenz nyeste forskning viser at kinesiske myndigheter benytter sterilisering og inngripende prevensjon for å begrense folkeveksten blant uigurer. Folkeveksten i de mest uigurtette distrikter i Øst-Turkestan sank med 80% mellom 2015 og 2018, og gikk ytterligere ned i 2019. Dr. Zenz skal gi sitt vitnesbyrd digitalt. Så. Good morning, Dr. Zenz. Thank you for joining us. Good morning, Dr. Zenz. Hi, thank you for joining us. The stage is yours. Good morning. Let me know when I should start. I couldn't quite hear what was said. I have just given a short introduction of yours. You can just start now. Thank you very much. Welcome. Should I start? Yes, can you hear us? Okay, thank you, because I cannot really hear what's being said from the, I think the laptop microphone is not really picking up the volume in the room. Well, good morning, and thank you very much, firstly, to the Uyghur Committee in Norway and to the parliamentarians here in Norway to invite me to testify. It's my pleasure and honor to testify about the situation among the Uyghurs and Kazakhs and others here to the Norwegian Parliament. As
it has been testified previously to several other parliaments in the world on this situation. Now I'm going to just use about 10 to 15 minutes to give a very broad overview about the situation with some focus on the specific situation of the issue of preventing births, or the intent and the systematic plan to suppress birth rates among the Uyghurs. So since 2016, we have been noticing how Beijing carefully prepared its campaign of subjugating the Uyghurs and other ethnic groups through an unprecedented buildup of different types of police forces, complemented by a high-tech surveillance system. Chen Quanguo, the region's party secretary between 2016 and 2021, was selected for his expertise and innovation in repressing minority dissent in Tibet between 2011 and 2016. Chen then used the first 9 months of his initial reign in Xinjiang, from the middle of 2016 to the spring of 2017, to prepare the ground, embarking then on a campaign of mass internment, together with sending another wave of cadres to the countryside to act as informants for the government, and launching a range of other policies simultaneously. The internment campaign mainly targeted middle-aged males, especially heads of households and other social influencers. Once they are released, they're being carefully monitored. They're liable to return to camps if their behavior does not conform to government expectation. Most, however, are released into different forms of forced labor. The internment campaign serves as an intermediate, medium-term effect to break the backs and the souls of the ethnic groups, rendering them docile and paving the way for a longer-term strategy. Many important intellectuals and cultural influences have been sentenced to long prison terms, eliminating their social and cultural influence. So Beijing's long-term strategy in Xinjiang consists first in the internment and an imprisonment that intimidates the population and removes key cultural influences. So we see here a breaking of the intergenerational transmission of culture, of spirituality and other aspects of ethnic culture. Secondly, there's parent-child separation, where children are reared by the state in highly securitized boarding school environments, where they must speak Chinese, cannot practice their religion, and are raised as loyal followers of the party. This is a strategy to win over and domesticate the young generation. Third, of forced labor, by which men and women are made to work in full-time, labor-intensive factory work. This makes the expensive security apparatus financially more sustainable, separates the nuclear family, which is, I believe, one of the core aspects of the strategy, gives the party greater control over and more time with each family member, maximizes government control over the young generation, and breaks the intergenerational chain of transmitting the cultural and religious heritage. Fourth, the strategy is coupled with a drastic reduction of birth rates, slowing the growth rate of the ethnic population, containing or even decreasing the total population size, rendering population easier to control. Significantly lower numbers of children make it easier for the state to focus resources on indoctrinating the young generation, to promote more social control and assimilation by subjecting minority populations to greater ethnic mixing with the Han, and reducing the need for policing and security. Fifth, the strategy is complemented and secured at the international level through various pressure strategies and a global elite capture of multilateral institutions, including at the United Nations, as we've seen, how difficult it even was for Michelle Bachelet to produce this report, including very notably at the Organization of Islamic Cooperation, the OIC, and similar efforts to influence even maliciously the policies and politics of other countries, including European Union, of course, in particular Belt and Road countries. It's been debated whether Beijing's atrocities against the Uyghurs meet the high threshold for a genocide determination. To date,
evidence that Beijing's campaign of preventing births is intended to destroy the Uyghur population, at least to a substantial part, had remained for a while somewhat inconclusive. We had evidence of substantially declining birth rates, a significant decline in population growth with related policies in place. Inferring genocide is always harder in the absence of mass murder because you can count bodies. Counting prevented births can be more difficult, but nevertheless, it's an equal factor, an equal determinant of genocide according to the 1948 Convention. So the fact that we don't have evidence of significant mass killing, although we do have higher mortality, should not distract from the fact that the prevention of births, according to the Genocide Convention, is an potentially equally significant factor to mass murder. And that's often forgotten, I think. So if we understand the intention of the Chinese Chinese government's long-term intent behind sterilizing large numbers of Uyghur women and depressing birth rates, the inference of the intent behind a destruction, at least in part, according to the Genocide Convention, can be made. And this determination has been made, as we of course know, by the government of the United States, formally, by parliaments in multiple countries, and of course by the independent Uyghur Tribunal, chaired by Sir Geoffrey Nice. The answer to these important questions can be found in the words of Chinese officials themselves. Compelling evidence based on published statements and reports from Chinese academics and officials, including statements by high Chinese government officials in internal documents dubbed the Xinjiang Papers, reveals a core message. The Uyghur population as such is framed as a threat that endangers China's national security. Its size, concentration, and rapid growth constitute national security risks that must be mitigated if the region's quote-unquote terrorism problem is to be solved. Beijing has begun suppressing Uyghur birth rates to optimize ethnic population ratios for counter-terrorism purposes. In southern Xinjiang alone, where Uyghurs are concentrated, this would reduce population growth by potentially preventing anywhere between 2.6 and 4.5 million births between 2018 and 2040, which has the potential of shrinking the number of the Uyghur population as a whole. Between 2015 and 18, natural population growth rates in southern Xinjiang declined by 84%. These are the Uyghur heartlands, of course. Between 2019 and 20, in several Uyghur counties, natural population growth declined to levels close to zero, with some turning negative. And it's quite notable how the Chinese state has embarked on a strategy of preventing now, of not publishing detailed birth rates at county levels, so you could figure out how Uyghur regions are doing more recently. So this information is no longer be published. Even after the census, we only have a very general high-level figures from which it's much harder to try to discern the situation among Uyghurs, which in the past we had. So it's a very concerning development. We have several high-profile voices on the topic, including Liu Yilei, Deputy Secretary General of the Party Committee of Xinjiang's Production and Construction Corps, and a dean of one of the departments of Xinjiang University. In July 2020, so we're not talking at the beginning of the internment campaign, we're talking a time when many of the camps were already beginning to be closed and Uyghurs were being shifted or had been shifted into prisons, into longer-term high-security facilities, or into forced labor. At that time, Liu Yilei said that the key problem in Xinjiang had not been solved yet. To quote, "The problem in southern Xinjiang is mainly the unbalanced population structure. Population proportion and population security are important foundations for long-term peace and stability. The proportion of the Han population in southern Xinjiang is too low, less than 15%.
the problem of demographic imbalance is southern Xinjiang's core issue. Of course, he's referring here, end of quote, he's referring here to the population ratio between the Uyghurs and the Han. In 2017, the year when the mass internment campaign began, Chinese President Xi Jinping himself, or rather he's the General Secretary of the Communist Party, to be more precise, issued instructions related to, quote, researching and advancing the optimization work of the ethnic population structure in southern Xinjiang, end of quote. And as we know from top secret internal documents, already in 2014, Xi Jinping made remarks about the population security and the ethnic population ratio needing to be addressed in southern Xinjiang. And a secret document was also issued about the role of the so-called Xinjiang Construction and Production Corps to attract at least 300,000 Han to dilute the ethnic population structure, to dilute the percentage of the Uyghurs in southern Xinjiang. But we also know from all the evidence together that the transferring Uyghurs out through labor transfer or transferring Han Chinese in was not considered sufficient. As a result, the number one strategy to address this, what's framed as an issue of national security, has to be achieved by suppressing Uyghur population growth, even into the negative. Other Chinese researchers have argued that the foundation for solving Xinjiang's counterterrorism is to solve, quote, the human problem, which specifically requires, quote, diluting the proportion of ethnic populations by increasing the Han population share. This process of targeted ethnic dilution, first proposed by Xi Jinping in 2014, is referred to as population embedding. Based on adapted projections published by Chinese researchers in a peer-reviewed journal, southern Xinjiang's ethnic population could have increased to an estimated 13.1 million people by 2040 without severe measures to prevent birth, meaning at the previous Chinese population policies in the 2000s and 2010s, Uyghurs had one of the highest growth rates in Xinjiang, in China. They had one of the highest population growth rates in the whole country. And if this trajectory had continued from the 2010s, we're not talking unlimited. Even back then, there was a limit on Uyghur birth rates and how many children a woman could have. But if they had kept that policy in place, the Uyghur population by 2040 would likely have increased to 13.1 million. Now, if we look at the current birth rates, the population of the Uyghurs could shrink from 9.5 million to 9 million or stay at zero growth. And that leads to a discrepancy that can be understood to constitute the destruction in part, according to the genocide, the 1948 Convention on the Prevention of Genocide, a discrepancy of between 2.6 and 4.5 million humans who would not be born as a result of this policy. And that is the difference, of course, between the 13.1 million and the projection, which could be as low as 9 million is a likely figure. That's a discrepancy of 4.1 million Uyghurs whose birth has been prevented effectively over these 22 years. And that would reduce the projected ethnic population in southern Xinjiang in the coming 20 years by nearly 1/3 or 31%. As such, the prevention of Uyghur births is a critical and necessary part of China's overall optimization policy in Xinjiang, which is framed as a matter of national security. The UN Office on Genocide Prevention and the Responsibility to Protect have identified risk factors for atrocity crimes, including crimes against humanity, war crimes, or genocide, in its framework of analysis for atrocity crimes. So they've established a framework to predict and prevent atrocity crimes. One of the risk factors specific to genocide provides indicators for signs of an intent to destroy in whole or in part a protected group. Applying this framework, many of the signs of genocidal intent outlined under risk factor 10 are present with respect to China's actions against the Uyghurs. In sum, the available evidence provides the international community and governments
with significant evidence that there's a considerable risk that a genocide among the Uyghurs and other ethnic groups in Xinjiang is slowly being carried out over time, evolving as we speak. Of particular concern is China's perception of concentrated Uyghur populations as a national security threat. So the framing of the human problem, almost like a biological problem of the Uyghurs. And this concludes my presentation. This is obviously a very brief overview of a very, very complex and evolving situation in the region. Thank you. Thank you, Dr. Zenz. Can you hear us now? You can hear us, right? No, you're muted. I'm able to hear your voice just about, yes. Okay. Would you mind to stay with us for a couple more minutes in case there's questions from the audience? Certainly, yes. Thank you. Great. Dolkun Isa nåværende presidenten for World Uyghur Congress. Etter å ha opplevd forfølgelse av den kinesiske regjeringen, flyktet han fra Kina i 1994 og søkte asyl i Europa, og ble statsborger i Tyskland i 2006. Dolkun har gjennomgående tatt til orde for rettighetene til det uigurske folket, og har tatt opp uigurenes situasjon ved å løfte uigurske menneskerettighetsspørsmål i FNs menneskerettighetsråd, Europaparlamentet, europeiske regjeringer, internasjonale menneskerettighetsorganisasjoner og enkeltstater. Han har jobbet for å mobilisere det uigurske diaspora-samfunnet til å aktivt kjempe for uigurenes rettigheter, samt å øke bevissthet om uigurenes situasjon internasjonalt. Mr. Dolkun Isa, welcome to the Norwegian Parliament. Assalamu alaikum. Biyade ve ikran aldıdı bizim körüvatkan vatandaşlar. First, I would like to send my warm regarding to the Uyghur community, my countrymen here, and also watch us via internet online from different part of the world. Well, it is really difficult all the time when I heard the horrible story of the camp survivors, because I'm also one part of that horrible story. Because my mothers died in the concentration camp 2018, and my two brothers in the concentration camp, one sentenced to life, another sentence to 17 years. So all the time I heard this heartbreaking news in the camps, I immediately remember to my mother. So it is difficult then after that to speaking. Anyway, I have to speak. I have to do my job, my duty. So first, I would like to thank the Norwegian Uyghur Committee and also Green Party, Liberal Party, Christian Democratic Party, and Socialist Left Party jointly organizing this wonderful hearing event today. And in May, beginning of May, I was here with my colleague together with the Norwegian Uyghur Committee together. We did 1 week advocacy work that time. We had a meeting, different political party, different of the parliament member from different political party. And Mr. Rasmus, we met that time. He's here today. And Dag Inge, we met here. And also Ulla, Mr. Ulla Stores, we met. But I'm happy today to meet Guri Melby, Madam. And very happy. I'm also congratulations. You will be elected leader of the party, and congratulations once again. Use this opportunity, and also I meet here today also Parliament member Andreas Sijali. Sorry, my pronunciation very hard to explain all this. Yeah. So today the hearing is come at the crucial time. 11 days ago,
United Nations High Commissioner, Commissioner Council, Human Rights Council, failed to vote the debate on the report of the Office of High Commissioners for the Human Rights. Today's hearing also consists with the Chinese Communist Party Congress during the Xi Jinping will likely secure President breaking through him as the General Secretary and setting the stage for an event further deterioration of the already dreadful human rights records in East Turkestan, China, Tibet area. The gravity of the situation has most recently been highlighted by the report of the Office of the High Commissioner for Human Rights, which concluded that China's atrocity may constitute international crime, in the particularly crime against humanity. It therefore reinforced the finding of the independent Uyghur Tribunal, which concludes that China's action amounts to crime against humanity and the genocide. Sir Jeffrey Nice already very short mention on this. This has now also been recognized by 10 parliament bodies today, and they recognize Uyghur genocide and crime against humanity worldwide. The other witness from whom you have already today here, including brave camp survivors, have already painted clear pictures of the dire human rights situation that Uyghur people are facing. In the rest of my remarks, I therefore want to focus on sharing clear recommendations about what Norway and yourself, a member of the parliament members, can do in the response to the Uyghur human rights atrocities and the genocide. Let me start by acknowledging this important role that Norway has played over the past few weeks, particularly 51 section of Human Rights Council section. I would like to express my sincere gratitude for the Norway leadership and the commitment to be part of the core group that proposed the resolution on the Human Rights Council. Unfortunately, it's filed, but yeah, thanks. It has given us Uyghurs hope that more and more countries are ready to stand with the Uyghur people. It is therefore important that we continue looking at the opportunity to hold Chinese government accountable for its atrocity crimes and to provide long overdue justice to the Uyghur victim. And first, at the United Nations, Norwegian government must engage with the new High Commissioner. Actually, Volker Turk, new commissioner, start his job today, to ensure adequate follow-up to Uyghur reports. Because Bachelor, she published his report very last minute. She never introduced this report before she left. Norway should support resolution as the United Nations General Assembly to create a commission to investigate crime against the humanity and the genocide against the Uyghur and the Kazakh and the other people. And Norway should further support establishment special procedures mandated and the panel expert monitor and the reports on the human rights situation in China. Finally, Norway must also work towards strengthening UN human rights system against the threat of the Chinese government in coordination with like-minded partners. However, Norway should make its action count outside of the United Nations as well. It must introduce a new type of legislation and use existing autonomous mechanism to hold Chinese authority accountable for their crimes. First, Norwegian Parliament should vote a resolution recognize the Chinese government action as a crime against humanity and genocide. On this basis of the evidence here today from the camp survivor and the experts. Joining the 10 other parliament bodies worldwide is only right to do, would send strong message to support to the Uyghur people
and increase pressure of the Norwegian government to take actions. Secondly, Norway should join European Union, US, UK, and Canada imposing target sanction on the responsible individual. This year, February, European Union plus UK, Canada, and United States sanctioned 4 Chinese high-level officials who linked direct to the Uyghur genocide, and 1 entity. If Norway does not yet process such a mechanism, it must urgently to be introduced. Third, to ensure Norwegian companies are not complicit in the Uyghur forced labor and prevent forced labor protection being sold on its markets. Norway should strictly enforce Anti-Transparency Act against the companies active in East Turkestan, and adopt a strong forced labor import ban, like and this Uyghur Forced Labor Prevention Act is United States, sorry. Now is the same act and the debate in the European Union as well. Fourth, Norway must increase effort, monitor and response to the Chinese government form and the transnational repression against Uyghur citizens by organizing consultation with the Norwegian Uyghur community to determine the extent of the harassment and intimidation they face and identify their needs and the types of protection they require. Because China's long arm, yet everywhere, China's transnational repression, it is one of the serious issues today, because China used its power trying to manipulate the UN system, misuse Interpol, etc. Even, I believe, I have some experience, Uyghur community in Norway, and that Uyghur community in Norway have time to time got threatened phone call or different of way threatened by the Chinese government. So, World Uyghur Congress stand ready to engage with the Norwegian Parliament and the government on these matters. I hope that today's hearing has given you a clear understanding of the existential threats the Uyghurs are facing. Your support would mean a lot of ensuring that crime don't go up unpunished. Uyghurs are looking at the Norwegian Parliament to take a firm stand with the Uyghur people and be at the forefront for the call for the strong policy response. Thank you very much. Thank you very much to Dolkun Isa. We are running a little bit over time now, I think. We are going to open for a few questions, but we won't have time for many. I'll just say a couple of the things. Remind you that you can come to listen to Mr. Geoffrey Nice speak about international law tomorrow between 11 and 12. If you're here at Stortinget, just contact me or the Uyghur Committee. There's also a book, 100 camp testimonies, that you can get for free. It's over there. Please take a copy on your way out. So before I give the last word to MP Rasmus Hansson from the Green Party, we can have a couple of very short and to the point questions, if anyone has any. I'll come with a microphone. Any questions to Dolkun or anyone else? Yes, Ola has one. Well, thank you very much. And it's really horrible stories to listen to. And of course, we know the situation and we have known it, but it becomes very rare that we hear. But the question is, as a parliament, is more on what we can do. And thank you very much for the 4 points that you have. But to put it more also Norway's positioning in context, can you say a little bit more about the processes in the EU or the United States? In the United States, they have a stronger, they've taken a stronger position. So can you elaborate a little bit more on, to put it, who can we follow up to get a stronger action from Norway? Yeah, now it's United States government and also Parliament, both sides recognize Uyghur genocide.
Now, government is declared as also genocide, and the Congress also adopted this Uyghur genocide motion last year, and before last year. So we got bipartisan support, and the Republican and the Democrat, both, and all strong support by the United States. Same thing is happening in the European Parliament as well. It's June 8th this year, and the European Parliament also all political party, and jointly and adopted Uyghur genocide. Now they are saying not is a genocide, is higher risk of genocide and the crime against humanity in the European Parliament. So now in the actually the Parliament coming together and they drafted. Of course, we are World Uyghur Congress also sometimes assist to them to drafting and they provide evidence. Everything. Now we have good evidence. Everything before this, all this is the genocide motion. When the pass from first country is the French Parliament, is the Canadian Parliament. 2021 is February. Then in second one is Netherlands. Then UK, and now is 9 national parliament, 1 in the European Parliament. But and lately was in the Ireland, Irish Parliament is recognized. Before Uyghur Tribunal and before this Xinjiang police file published, so sometimes some parliament is a little bit confusing. You know, oh, there is not good enough evidence, something that like. But no, there is no excuse. Even the 31st of August, High Commissioner report is coming out. Of course, this High Commissioner report is very big and not explain clearly all atrocity today Uyghurs has been faced in Turkestan. But at least some can, because China continually spreads the fake news around the world, and they're trying to hide the reality. And at least this High Commissioner report, and they provide some evidence, and the huge mass arrested and enforced disappearance, also including this High Commissioner report. So that's why now every evidence is very clear. So many media report, particularly Uyghur Tribunal, more than 18 months, led by Sir Jeffrey Nice, 100,000 page document collected, more than 500 people's testimony, you know. So and lately is May, middle of May, Xinjiang police file leaked document. So now it is the evidence exists. If the Norwegian Parliament, here is, as I know, is a full Parliament is how cost this event. I think it is a time to you can start for this initiative and vote. It's a perfect time. Thank you. Thank you very much. I see no further questions, so then I will give the word to Rasmus Hansson. Thank you. Dear friends, I guess we all knew what we were about to hear in this meeting, and I think we're all still shocked by what we have heard. There's no use of elaborating much more on things right now, but I'm quite confident that not only the Green Party, but my colleagues from all the parties present, and hopefully more parties, are determined to take this case further and to do everything we can to make the Norwegian Parliament a stronger supporter of the cause of the Uyghurs and of contributing to pushing back China's atrocities against the Uyghurs. We have had a lot of very useful information. We have now more and better contacts than ever before to underpin that work, and we will get back to you to continue that cooperation. So thanks a lot for your contribution, all of you, to this meeting, and we're looking forward to continuing the cooperation in order to have a result which is politically better from the Norwegian Parliament and the Norwegian government than we have at present. Thank you.
One last thing I forgot to say. There will be speeches from the political parties and the youth parties and the Uyghur organizations at 2 o'clock in front of the parliament at Eidsvolls Plass. So you're welcome there also. And also thank you so much for coming here. Uçuk hava işte. Pişildi mi? İşlaganda. Unda qilsam boshlanishni qilamsan, men o'zimga qilaman.
Assalomu alaykum bütün dünyadagi va shundaqla Norvegiyadagi barliq aziz qarindoshlar. Bugungi Yevropa Norvegiya parlamentiga Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini tunutish e'tirof qildirish faoliyatining ikkinchi bo'lak qismi tugadi hozir. Bizning sirtda namoyishchilarimiz namoyish qilyotdi. Ichidagi guvohlikqa madad berib sirtda qattiq so'qoqqa qarmay 3-4-5 soatdan beri sirtda saqlayotdi. Bizniki üçüncü qatimliq faoliyatimiz davomlashadi. Biz soat 3da bu qatimqi naq maydonni oxirlashtiramiz. Bizniki jiroq yaqindan kelgan Norvegiya parlamenti binosining oldiga yig'ilgan barliq namoyishchilarga chin dilimizdan rahmat aytamiz, minnatdorlik bildiramiz. Norvegiya Uyg'ur komiteti, Dunyo Uyg'ur qurultayi shundaqla Uyg'ur adliya arxiv biri birlashib Norvegiyadagi 4 partiya bilan elib borgan Norvegiya parlamentiga Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini tunutish parlament ichidagi yig'in hozir oxirlashdi. Hozir bir qism siyosatchilar ziyorat qabul qilyapti. Bir qism siyosatchilarimiz bizniki Uyg'ur adliya arxiv biri chiqargan 100 lager şahidi degan kitobni bu yerda taqdityapti. Bizniki endi diqqatimiz Dunyo Uyg'ur qurultayi muxbiri riyosatchisi Iftixorninki riyosatchiligida bo'ldi. Samat Kamlan nima chiqadi? Assalamu alaykum, hörmətli görürmənlər. Həmminglarga Dünya Uyg'ur qurultayi tor televiziyasının o'tliq salam. Men riyosatchi Iftixor Abdirshid. Aziz görürmənlər, yuqorida Baxtiyor Ömer efendimiz deb o'tgandek bugun Norvegiya parlamentida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini rasmiy yo'sinda e'tirof qildirish uchun guvohlik yig'ini o'tkazilyapti. Biz hozir parlamentning orliqida Norvegiya Uyg'ur komitetidan Samat Abla efendimni cümleden Dünya Uyg'ur qurultayining ijroiya komitetining muavin raisi Samat Abla efendim ziyorat qilmoqchimiz. Xo'sh, Samat Abla efendim bugungi faoliyat haqida qisqacha to'xtalib o'tgan bo'lsangiz, biz hozir parlamentning guvohlik berish yig'inining yerimini tugatdik. Hozir ham bu yerda Uyg'ur adliya arxiv birining nashr qildirgan kitobini tarqitish murosibida turibdimiz. Mushlarni bir yig'inchoqlik holatda ma'lumot berib o'tgan bo'lsangiz. Bo'ladi. Bugün ko'rib turganimizdek, endi Norvegiya parlamentida bizning lager shohidlarimiz guvohlik berib o'tdi. Nəhayət təsirli guvohlik. Anondan keyin Uyg'ur sotininki baş riyosatchisi Jeffrey Nice efendimiz intayin kuchli va ta'sirli o'zininki guvohligini berdi. Adrian Zeniz efendimiz naq maydon kelmagan bo'lsa-mu, tor orqali bog'lanib o'zininki kuchli guvohligini berdi. Bu gördükki bu yig'inga bugun guvoh qatnashgan parlament a'zolari, boshqa tanishuvchilarning hammasi bugungi bu guvohliklardan bo'lingan bu nəhayət kuchli ta'sirat oldi. Biz Uyg'urlar albatta buni yig'lab turib angladik. Bu hamda biz uzundan beri mushundaq bir balki 3-4 yildan beri mushundaq bir bugungidek mushundaq bir guvohlikninki Norvegiya parlamentida bo'lishini biz orzu qilib kelgan va shuning uchun Norvegiya Uyg'ur komiteti nəhayət jiq ishlarni, xizmatlarni ishladik. Shu jumladan Norvegiya Dunyo Uyg'ur qurultayi bunun jiq yordamda bo'ldi. Oxirida hamda Norvegiyadagi 4 partiyaninki bosh bo'lishi bilan shularninki boshlamchilik qilish bilan bu bugungi guvohlik maydonga chiqdi. Buning uchun biz albatta shu bugungi guvohlikninki shu faoliyatning o'zi chiqish uchun kuch qolgan barliq o'zimizningki Norvegiya Uyg'ur komiteti olsun, Dunyo Uyg'ur qurultayi va boshqa Norvegiyadagi har qaysi partiyalar bo'lsin, undan boshqa shundaqla shu guvohlik bergan jiroq yaqindan kelib bugungi bu guvohlik qatnashgan guvohligini bergan bizniki qahramon lager shohidlarimizga cho'nqur minnatdorligimizni bildiramiz. Bu osonga to'xtamadi. Bu Norvegiyaninki tarixida Uyg'urlar kelgan tarixdan beri tunji qatim Norvegiya parlamentida elib berilgan nəhayət cho'ng bir siyosiy faoliyat. Bu hamda buni biz nəhayət cho'ng ahamiyatli bir faoliyat deb bilamiz. Buning oqibatini buningki kelgusida, yaqin kelgusida qatorda hamda shu guvohliklarningki
neticesinde Norvegiya parlamentidimi Uyghur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qiladigan bir qarornomaning chiqishini orzu qilamiz. Sizga ko'pdan ko'p rahmat Samet abla efendim ziyoratimizni qabul qilganimiz uchun. Sorry. Guvalık bergen eserleri var. Bunu situasyonu bulduk. İkincisi anadaki mavi tişört, mağıldaki tişörtte ama kırındaşlar olsa biraz kep ilvasanlı bulduk. Köpçülük anladı. Bugün bir kısmımız bizdeki ceza mavi şahitlerimizin sözünü anlayıp tesirlendi. Hatta közü işkanlan buldu. İşledikini köydük Tahir Efendi tercih kız jarayonida nahiyetde azaplandı. Demek Uygurlar irqiy qirg'inchilik uchrayotidi. Xalqaroniki irqiy qirg'inchilik aybnomasining 5 sharti bor. Bu 5 shartniki biz Uygurlar ham Uyg'ur sotida faqat 4ni e'tirof qilgan bo'ldi, birisini e'tirof qilmadi. Ammo biz hamsuhishimiz to'liq dalil isbot bo'lmaganligi uchun birisi bir guruh shaklida, bir millat shaklida butun irqiy qirg'inchilik qiladigan shu bir shartdagi to'shilmadi, ammo qolgan hamsi bor. Biroq umum bor. Biroq dalil isbotda kelgusida cho'qim buning ochiq dalil isbotini buldi deb o'ylayman. Irqiy qirg'inchilik qachon to'xtaydi? Qachonki biz Uyg'ur millati, yine Sharq Turkiston xalqi mustaqillikni qo'lga olmoqcha, hurlikni qo'lga olmoqcha,
bu kırgınçılık tügümeydi. Şunu biz muhaciretki kerendaşlarımızın bunu doğrusu yine bu yolda hep beraber körüşümüz nahit uzun hem nahit eğer müşkül elbette. Bütün muhaciretki kerendaşlarımız her vakit ölçümüz gerek. Lager şahitlerimizdeki asırışımız gerek. Hem bulanın derdi ekvardı şu lagırda kökenlerinde bütün dünyaya anlatışta bizim tırışımız gerek. Ara otursanız. Aziz qarindoshlar, endi ziyorat qilmoqchi bo'lgan aziz mehmonimiz bo'lsa, Norvegiyalik, yerlik Norveg millatidan bo'lgan, ammo Uyg'ur tilini nihoyatda ravon so'zlaydigan ham bugungi Norvegiya parlamentidagi Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qildirish uchun lager shohidlarimizninki guvohliklarini Norveg tiliga tarjima qilib bergan aziz mehmonimiz Tahirjon apandi Uyg'urchasi bilan yinimiz ziyoratimizni qabul qilish uchun turibdi. Xo'sh, Tahirjon apandim, ziyoratimizni qabul qilganingiz uchun sizga ko'pdan ko'p rahmat. Oldi bilan o'zingizni qisqacha bir tanishtirib o'tgan bo'lsangiz. Bo'ldi. Biz asli oila bo'yicha 86-yili Urumchiga berib, bir yil Xansuchani o'rganay deb shu maqsad bilan bordiqda. Lekin ular mening shu kasbim inglizcha bo'lganligini anglab, meni ashada qilish, dars berishga chaqirdi. Shunga 87dan boshlab biz G'o'ljiga berib, Ilspanda 8 yil o'qituvchilik qilganda. Shu jarayonlarda bizni qo'shnilarimiz shu maktab ichidagilar bilan yaqin bo'lib, ulardan shaxsiy dars olgan edim. Shunga shu orqali qanday Uyg'urlarni, ularning kim ekanligini tushunishga boshlab, anikin biz 97-yilda qaytib keldik. Shu vaqtlarda men cho'qim mushu tilni saqlash mumkinchiligi yo'q deb o'ylagandim. Lekin 2 yil o'tmayla shu xalqaro Amnesty International chiqargan bir doklad sababidan Yevropa davlatlari Uyg'urlarni qabul qilishga boshlagandi. Shuning oldida kap bosh urganlarni hammasini rad qilgan. Lekin shu paketlarning jihligini ko'rib Norvegiya ularni qabul qilishga boshlagan. Shunga shu vaqtdan boshlab ham asta-asta shu Uyg'urlarga tarjimonlik qilishga boshlagan edim. Hukumat meni chaqirib. Shunga 20 yilning yog'i shu ish bilan shu asli planlagan ish emas-da bu. Sizga ko'pdan ko'p rahmat. Ham bu 20 yil jarayonida Norvegiyada siyosiy panoh tilagan nurg'unlagan Uyg'urlarga asos jihatdan tarjimonlik qilibsiz. Sizningki Tahirjon degan ismingiz borki, bu Uyg'ur ismim dedingiz. Ham ibodatda bir to'xtalib o'tdingiz. Sizningki bu ismingiz Norvegiya ismingizdagi Tahirjon intan yaqin ekanligini. Sizningki asli ismingiz nima? Asli ismim Tog'iyay. Tog'iyay. Haqiqatan Tahirjon degan ismga yaqinki Uyg'urlar ism qo'yish qisqaga Tahirjon degan ismni qo'yibdi. Xo'sh, Tahirjon apandi, men siz Uyg'urcha ismingiz bilan chaqirib qilavera, agar ayb ko'p yurmisiz. Bugungi bu Norvegiya parlamentida o'tkazilgan bu faoliyatimiz, bu guvohlik berish yig'inimizning ahamiyati va qanchaliklari ta'sir ko'rsatganlik haqida qisqacha to'xtalib o'tgan bo'lsangiz. Ahmiyati bak zo'r deb o'ylayman. Men necha yilning yog'i o'xshamaydigan partiya a'zolari bilan aloqalashib, ularni izlab, amal qilib shu masalani parlament ichiga bir anglitanglar deb bo'lgan bilan, lekin meniki undaq bu yerda ishlayotgan asa bo'lgan tanishlarim yo'q deyarlik bo'lg'achqa, bugungacha hamda uni amalga ishga saqlashga majbur bo'ldik. Lekin bugun bu faoliyat meningcha bak ta'sirli. Men bir ishchisi bilan paranglashdim. Ularmi garchi biz bu ishlarni burun bilgan bo'lsak-mi, lekin shu shohidlarning gapini anglash bu albatta haddidan yaxshi ta'sir qiladi. Shunga meningcha ular texmo bal bog'laydi bundan keyin. Cho'qim boshqa Yevropa davlatlari bilan birlashib, amal qilib, hamda shu yo'l mengishga boshlaydi. Shuningdan ishonchim komil. Sizga ko'pdan ko'p rahmat. Sizningki o'ylagan
bu güzel arzularınızmı tez vakitte əməlgişə tiləkdaşmız. Xoş, əziz görürmənlər, biz ekranını Bəxtiyar əpəndimgə tapşıraylı. The legal obligation that signatory of the UN Genocide Convention must prevent the Uyghur genocide from happening. On August 21st, the Office of the High Commissioner for Human Rights published its independent assessment of the situation, stating that the Chinese government is committing international crimes, possibly amount to genocide. Therefore, we are here today to call on the Norwegian Parliament to vote on a resolution that recognizes the Chinese government action as crimes against humanity and genocide. Norway should join the EU, US, UK, and Canada in imposing targeted sanctions on responsible individuals and entities. If Norway does not yet possess such a mechanism, it must urgently be introduced to ensure that Norwegian companies are not complicit in Uyghur forced labor and to prevent forced labor's product being sold on its market. Norway should introduce binding due diligence legislation and adopt a strong forced labor import ban in line with the Uyghur Forced Labor Prevention Act in the US. Norway must increase efforts to monitor and respond to Chinese government's form of transnational repression against its Uyghur citizens in Norway by organizing consultation with the Norwegian Uyghur Committee to determine the extent of harassment and intimidation they face and identify their needs and types of protection they require. We have the evidence at hand. The international community must act. Today, we are here to ask Norwegian government, parliament, Norwegian businesses, and the Norwegian citizens to act and to stop the Uyghur genocide. Thank you. Rahmet. Fascist China! Fascist China! Fascist China! Fascist China! China, stop the genocide! China, stop the genocide! China, stop the genocide! China, stop the genocide! We want freedom! We want freedom! We want freedom! We want freedom! We want independence! We want independence! We want independence! We want independence! China, get out of East Turkestan! China, get out of East Turkestan! China, get out of East Turkestan! Shame on China! Shame on China! Fascist China! Fascist China! Terrorist China! Terrorist China! Növbətdə başqa türk dillərinin biraz kiçik tərcümanlıq biraz anlatmaq üçün xəbərə səhnəyə çıxdım. Xanım Əhməd.
Hepinize tekrar merhaba. Elimde bir tane kitap var. 100 Kamp Şahidi diye. Benim annem de kampta 2 sene kaldı. Oradan hapiste şu an. 2 seneden beri hapiste. Senelerdir yaptığım o kadar şeye rağmen hiçbir iletişim yok. Hala aynı durumda. Sadece annemin hikayesi değil. Bu kitapta anneme benzeyen yüzlerce şahitlerin hikayesi, işte onların şu anki durumları, yaşadığı acıları, her şey yazıyor. Tavsiye de ederim. İngilizce kitapmış ama ya çoğu kişinin anlayabileceğini düşünüyorum. Başka söyleyeceğim aynı şeyler, aynı acılar. Yıllardır zaten benim konuştuğumu takip edenler biliyor. Memleketteki durumlar hala aynı. Durumlar hiç düzeldiği yok. Yaptığımız onca çalışmaya rağmen her şey aynı gidiyor. Bir de bu son korona, malum herkes zaten en büyük acımız. Bu koronayı bahane ederek Çin devleti tekrar Uygurları kapattı. Birçok kişiler kamp içinde, hapiste canını veriyorsa dışarıda insanlar eve kapatıldı, orada canlarını veriyor. Çocuklar, anne babasız kalan çocuklar, kimsesiz, kendinin kim olduğunu bile bilmeden şu an çocuk kamplarında yaşıyor. Çok duygusal bir haldeyim şu an, yani doğru düzgün de konuşamıyorum, kusura bakmayın. Bayağı bir ağzıma da bir şey gelmiyor şu an. Ne söyleyeceğimi de bilemedim. Hepimize sabır diliyorum. Sadece sabır değil, aynı zamanda güç, birlik, cesaret, her şey. Ne olur asla vazgeçmeyin, umudunuzu kaybetmeyin, el ele verin. Memleketteki şu akrabalarımızın, orada zulüm uğrayan bütün kadınlar, çocuklar, herkes için asla umudumuzdan geçmeyelim. Ne olur. Behind concentration camps, barbed wire news. Over a night we lost everything we loved. Unbearable torture, humiliated daily. Boundless cruelty on the road to death. We need help from the world. We need freedom. We need help from the world. We need liberty. Fully monitored every move, people thrown in jail, verbally sentenced without procedure. Child has lost its parents, family destroyed, all grief for loved ones, women are raped. Want to hug them,
Salam qarindoshlar, tuvanda bizning Sirojning so'z taklif qilamiz. Yana Kristiyasonlik kelgan bizning vatanparvar o'g'illarimiz. Assalamu alaikum. Parlament oldidagi barliq mas'uliyatchan otalar. Assalamu alaikum. O't yurak, qarindoshlarım, sabdoshlarım. Ixlos bilan kelgan qadamlaringizga muborak bo'lsin. Hamda bo'ldimi? Mana bu maydonga yig'ilgan mana şu jazo lagerlarida qo'llarini muhojiratga so'zib ichki a'zolari ilinayotgan, ko'z qarchig'ida yosh emas qon qitib kelayotgan, kalpuklarida, levlarida şu narisiydi sing'illarimizning kalpuklarida, levlarida qonning uyumisi qitib kelayotgan bugünkü paytda aşı qonning ovozini ve göz qarchig'idagi qitib qolgan şu qonning ovozini bugün şu jazo lagerlarida ushrab şu jazo lagerlarida yetib chiqqan o't yurak jasur qahramonlarimiz, sabdoshlarimiz mana bütün dünyada anlattı. Xalqaraga davamlı kelyapti. Xudo bundan qo'shmaydi. Mana shu jazolarga yetib chiqqan, shu qiyinchiliklarga ilingan shu shahidlarimiz bütün dünyada Uygur erki qirg'inchiligi rast bo'lyapti. Rast qirg'inchilik bo'lyapti. Mana biz shahidi. Biz şu qirg'inchiliklarni ishdan dalil isbot takip bilan vicdanimiz bilan mana biz shahid deyapti. Rahmat şu shahidlarimizga. Norvegiya parlamentidagi xalqarodagi barliq o'tkir nüfuzlu siyasetçilerge köpün bildirimiz. Bir şeyde ben dikkat kıldım. Hammınlarının titrep duruvatısıyla. Narsiydi ferzentlerimiz çıkıp titrep soğukta al titrep duruvatısıyla. Norvegiyanın açık soğukta kanlarımızdan üdep etken bana bir günde bir şeyde kaynatılıp duruvatısıyla. Muşunun gözü vicdanının, imanının doğallığıyla. Aşı cezalarında şehit bolup ketken, afat bolup ketken şu kan qarindoshlarımızın avazını müşahede turup dünyaya anlatıvatısıyla. Cezalardaki yetip çıkan şahitlerimiz, kahramanlarımız içinde durup tercüman arkalı rahmet Tayyip Efendim'e bütün dünyaya anlatıvatım. Mening bu Merdan inim, Merdan Uygur'un bir sözü var mı aka? Aşı vatandaki aşı yığzarcılık, aşı kan xılatmavatıdı aka meneden. Qandaqda ise desem, men numus qildigan bo'lib qoldim, tamoq yeyishdim deydi. Uxlashdim bu rahat, uxlashdimmi charchab kelsam, numus qildigan bo'lib qoldim deydi. Müşahedeki şu Merdan iliminin şu avazı, şu gipim ankıgan, bütün muhaciretteki Uygurlarının bugünkü günlükte tatıvatkan elimi, azabı aşı. Emimiz şunda, biz açla açıcılık kılıvatkan bugünkü günde, açla yiyemmevatkan, tükürüp ketken nallarını suğu taşlap yavatkan, öynürden talağı çıkanmavatkan, görüğü ilingan, öynün işi de doğru arkalık, okul arkalı kırılıvatkan şu qarindoshlarımızın ahuzlarları, ferzentlerimizin ahuzlarları
bizni uxlatmaydı. Bizni yegizmaydi. Numus kılımız. Bir lokma bir narsa yeyishsin, tomoq yeyishsin, numus qilamiz. Rahatdan numus qilamiz. Qandoq rahatlanamiz? Vijdoninglar qandoq rahatlanadi, qarindoshlarim? Biz farzandlarimizga, nevralarimizga, javrlarimizga, butun xalqaroga biz qat'iy mustaqil bo'lmasak bo'lmaydi. Biz Xitoydan ayrılmasak bo'lmaydi. Ne tanıtışımız gerek. Biz müstakil buluşumuz gerek. Şarkı Türkistan'dan ibaret özümüzden atıp oğullarımız kurup bergen bu devlette Xitay'ın koludan kaytırıp anlıkça bu zulüm tükümeydi keridaşlarım. Rahmet sizlerge. Deniz deryalar işin, dağ davanlar bizi, ana yurdum makamim, diyarım orhum bamini. Benim tükülgen ata bulan kümülge, qad kütürüp dik turgan Tanrı tağni kürgün bamini. Bozmanın uygularını vatan koldun herkes kendine. Ayyukuz ayrını Türkiye'sine kürgün bamini. Sigin kurbanha ayak asti kılındı. Gezilgen şu halkın kulları sürgün kamini. Hayalım mazlum ben tükür geçken konserler. İstihanım yoksa değil bamini. Bozmanın uygularını vatan koldun herkes kendine. Ayyukuz ayrını Türkiye'sine kürgün Vallahi sen özün bana ömrümdekine takma mümkün var. Ayyukuz ayrını Türkiye'sine kürgün bamini. Bozmanın uygularını
Assalomu alaykum, muhtaram aziz qarindoshlar. Jiroq yaqinlardan kelgan bizningki qadrli vatandoshlar. Bugun Norvegiyada haqiqatan aytdi katta bir cho'ng ish bo'ldi biz uchun. Norvegiyaga Uyg'urlar kelgan 20 necha yil tarixda Norvegiya parlamentida, Norvegiyaning siyosiy sahnasida tunji qatim Uyg'urlar haqida aytdi cho'ng bir siyosiy voqea bo'lib o'tdi. Hozir biz shunaqa guvoh bo'lib turibmiz. Bu albatta osonga to'xtamadi. Gerçi irqiy qirg'inchilikning o'zi nihoyatda dahshatli ish bo'lsa-mu. Gerçi buni parlamentda e'tirof qildirishning o'zi nihoyatda biz uchun azob ish bo'lsa-mu, ammo shuni e'tirof qildirishga, shuni anglatishga, shuni tunitishga muhtoj. Chunki Xitoy tajovuz hokimiyatining xalqimizga yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik to'xtagani yo'q. Gerçi hozirgacha 8 davlat irqiy qirg'inchilikni e'tirof qilgan bo'lsa-mu, xalqaroning besimi kunligini eshayotgan bo'lsa, Xitoy bu jinoyatidan qo'l uzguni yo'q. Buning uchun bizning texmi tirishishimizga, texmi nurg'un ishlarni qilishimizga, texmi ko'plagan davlatlarningki Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qilishi va Xitoyga besim ishlatishiga ehtiyojimiz bor. Shuning uchun biz 2-3 yilni yoqsiz to'xtamay yo'l mengib, oxiri bu ish bugun vujudga chiqdi. Parlamentning ichida ko'rganinglarda shunchalik ta'sirlik guvohliklar bo'lib o'tdi. Ko'z yoshlarimiz bilan buni angladik. Albatta buning ta'sirida Norvegiya parlamentida yaqin kelgusida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligiga e'tirof qilinadigan bir qarorning chiqishini umid qilamiz. Albatta bugun shu jiroq yaqindan Norvegiyaningki har qaysi joylardan kelgan qarindoshlarga rahmat aytamiz. Bizning qahramon lager shoirlarimizga jiroq yo'llarni besib, bugun musha kelib Norvegiyaga parlamentda guvohlik bergan bizningki qarindoshlarimizga, qahramon lager shoirlariga rahmat aytamiz. Undan boshqa Angliyada qurilgan Uyg'ur sotininki bosh raisi hurmatli Jeffrey Nice efendi nihoyatda kuchlik, intayin kuchlik doklad so'z qildi bugun. Bütün parlament a'zolariga nihoyat qattiq ta'sir qilganligini biz ko'rdik. U kishiga rahmat aytamiz. Uyg'urshunos hurmatli Adrian Zenis nihoyatda kuchlik so'z qildi. U kishiga rahmat aytamiz. Bizningki lager shoirlarimiz va parlamentdagi boshqa parlament a'zolari yana yarım saatlerden keyin o'sha eshikdan chiqdi, o'sha zaldan markaziy eshikdan. U chaqda ular so'z qildi, lager shoirlarimiz va parlament a'zolari navbat bilan so'z qildi. U chaqda yangi bir programmamiz boshlandi. Uninggacha biz yana shuar to'g'lab so'z qilib o'zimizningki bizning ham mishad tug'an hamma Uyg'urning Hem Şərq Türkistanlıqnınki bugün şahit ekanligimizni, şu irqiy qirg'inchilikningki bir parchasi ekanligimizni, şu irqiy qirg'inchilikningki guvohchilar ekanligimizni isbotlash uchun bu yerga yig'ildik. Albatta shuni qilyapmiz. Yeni parlament a'zolarimiz guvohchilar chiqqan vaqtida ham o'zimizning jaranglik shuarlarimiz bilan o'zimizningki shu jonli faoliyatlarimiz bilan o'zimizning ham guvohchi va shohidligimizni isbotlaymiz, davom qilamiz. Tövanda bir shuar to'g'layli. Diktator Şilo! Faşist Şilo!
Faşist Şina! Rasist Şina! Rasist Şina! Er terörist! Xi Jinping er terörist! Xi Jinping er morder! Xi Jinping er morder! Slutt på tyranniet! Slutt på tyranniet! Skam på Kina! Skam på Kina! Kina, stopp og arrestasjon av uigurer! Kina, stopp og arrestasjon av uigurer! Kina, stopp og drep uigurer! Stopp og drep uigurer! Kina, stopp folkemord i Øst-Turkestan! Kina, stopp i folkemord i Øst-Turkestan! Stopp folkemord! Stopp folkemord i Øst-Turkestan! Kina, stopp folkemord i Øst-Turkestan! Kina, steng konsentrasjonsleirene! Løslatt 3 millioner uigurer! Kina, løslatt 3 millioner uigurer! Kina lyver, uigurer dør! Kina lyver, folk dør! Kina, løslatt våre brødre! Løslatt våre mødre! Løslatt våre fedre! Løslatt våre søstre! Løslatt våre brødre! Stopp tvangsassimilering! Stopp tvangsassimilering! Stopp utrensking av uigurer! Stopp folkemord av uigurer! Nei til rasisme! Nei til diskriminering! Vi krever frihet! Vi krever rettferdighet! Vi krever fred! Vi krever selvstendighet! Redd uigurfolket! Redd uigursk kultur! Redd uigursk språk! Redd uigurske barn! Redd uigurske barn! Frihet for uigurene! Frihet for Øst-Turkestan! Selvstendighet for Øst-Turkestan! Hazır lager şahitleri ama Keynin kişikten çıkıdı şundak mı? Rahmetler. Selvstendighet for Øst-Turkestan! Lager şahitleri ama Keynin kişikten çıkıdı şundak mı? Salam qarindoshlar, yine bugün bizim bu sorunga, bizim bu namoyishimizga, faoliyatimizga nahayat Iroqdan, Kristiansandan, Stavangerdan, Bergendan qarindoshlarimiz keldi. Şumas avval Bergendan biri çoğunluğumuz bir ikki yıl so'zlab bersa, ko'pchilik qanday qarashlar ekan. Abdurim aka, siz so'zlab berasiz yoki bir ikki yig'iz gapingizni olsa?
Bugün aman ayeti soğuk, şundumu, bizim çok küçük akıllarımız, erdilerimiz, insanlarımız, suvakarımız, turattığımız çünkü biz Uygur'un alı şu, azatlık öğürlük çıkımlıkça biz bu Hürmet yorumlar Uygur vatandaşlardan ben çok selam salam. Bugün ben Belgin'e geldim. Belgin cemaat Belgin'den kelgan hurmat Abdurahmatimiz ko'p rahmat. Biz Stavangerdan kelgan qarindoshlarimiz uchun biraydan chiqib ishga bir yurak so'zini bersin. Tok tükkan bir şeydi. Bizga xalqimizga nihoyatda ta'sirli bir muzika klip.
Hürmetlik cemaat namayiş ehli. Növətdə həm də bizningki Norvegiyaga eng dastlab kelgan bizning peshqadamlarimizdan Mehmet Münacim hakimizni bir ikki og'iz yurak so'zini qilib berishga taklif qilsak. Qani Mehmet Münacimga yo'qmi? Hojikam yo'qmi? Yo'q. Ama bo'ldi, nimani o'zgartdi? Bizning lager shoirlarimiz chiqdi. Bizning qahramon lager shoirlarimiz sahnimizga yetib keldi, bir qarshilaylik. Ko'pchilik Norvegiya faoliyatini o'ngishliq, muvaffaqiyatli tugatdinglar. Sizlar bizning qahramonlarimiz, sizlar bizning botirlarimiz, sizlarga cheksiz hurmat va ehtiromlar bo'lsin. Qahramon lager shoirlarimizga bir dastidan
Assalamu alaikum cemaat. Bugün Norveç'te nayet bir aktivite bir iş oldu. Bulup mevcut şahitimiz guvalıkını ötüp guvalık işlerimizden hemimizni yetkizip kalagalarına nayet yaxşı faaliyet oldu. Ben Stavanger'dan geldim. Stavanger'dan bu iki adam 6-7 adam geldik. Köp yoldaşlarının kaygısı vardı. Kelemedi. Bazı bir sebeplerden. Lakin kelemsi mi? Ama şu kahramanlarımız, sayılarımız da sayılarımızın vardı kayıtımızdan. Azak çoğun vardı de. Mustafa'nın tarafından götürmeydi gençler. Şu köngülümüzde kabul kısanlar. Lazım rakamda bir meşahede bir jığılgan bir namba. Şahitlerimiz de hem de meşe miman kıllarımız da olmasın. Ya. Ya. Hürmetli Eysa akamga, şundaqla Eysa akam arqalıq Stavanger'deki cemaatga köptün köp rahmet. Tövende köpçülük bizimki hürmetlik kahraman lager şahitlerimizni söz qıpırış təklif qılımız. Aldı bilen hürmetli Qalbinur Hanım'ni söz qilish təklif qılımız. Qana mərhəmət Qalbinur Hanım. Assalamu alaikum. Aziz qarindoshlar, vatan ishqida otash yurak yurtdoshlar. Hammanglarga men jazo lager shahidi qalbini siziqdan o'tliq salomlar bo'lsin. Hammanglarning har joylardan qimmatli vaqtinglarni chiqarib, bugun bir kunlik mushu faoliyat qizg'in qatnashganlar uchun ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Ham mushu qarindoshlarimni, mushu Norvegiyaning parlament oldidagi mushu maydonni ko'rganligimdan o'zim intayin xursand bo'ldim. Hammanglarga ko'pdan ko'p rahmat, Alloh razı olsun. Hürmetli Qalbinur Hanım'a köptün köp rahmet. Tövende bizim Fransa'dan kelgan hürmetli kahraman lager şahitlerimizden Gülbahar Hanım'na söz təklif qılımız. Qana mərhəmət. Salam, qadrli vatandaşlarım. Ben lager şahidi Gülbahar'dan hammanglarga o'tliq salam. Sizlarni mush maydonni ko'rib, men intayin xush bo'ldim. Hammanglarning qimmatli vaqtini chiqarib, orliqni jiroq ko'rmasdan shuncha uzun yo'llarni besib, mushu yerda, mushu namoyishda xalqimiz uchun, vatanimiz uchun, bishara jam bo'lganliginglar uchun cheksiz minnatdorligimni bildiraman. Hammanglarga ko'pdan ko'p rahmat. Hürmetli Gülbahar Hanım'a köp rahmet. Tövende bizimki lager şahitlerimizden Gollandiya'dan kelgan hürmetli lager şahitimiz Ömer Bekali efendimiz söz teklif qılımız. Qana mərhəmət Ömer efendim. Assalamu alaikum aziz muhtaram qarindoshlar. Bugun mana Norvegiyadami vatanini suydigan, millatini suydigan, o'zining oltin vaqtini ajratib, mishaga kelgan aziz qarindoshlarimizni ko'rdik, ham xo'sh bo'ldik. Biz erkaklarni Xudo nima uchun yaratdi bu dunyoga? Biz erkaklarni ona yurtimiz uchun madad bo'ladigan, shu yurtimizga bir qalqon bo'ladigan dushmanga kuchli, jasoratli erkak qilib yaratdi. Biz
her birimiz sözümüz bilen, hareketimiz bilen, ameliyatımız bilen vatanimizni, yurtimizni suyishni mana bu shunday amaliyot naq maydonda isbotlashimiz kerak aziz qarindoshlar. Bizning xalqimizni biz Facebookda, WhatsAppda ozod qila olmaymiz. Mana shunday yanchiqlarimizni yevrolarni hajlab, vaqtlarimizni ajratib, shunday sovuqlarda qo'rqmasdan o'shada turib 4 soat qilsa to'g'ri qarindoshlar. Sizlardan suyundim, faxrlandim. Naroviyada o'tirgan qarindoshlarimiz bor ekan. Hadlarimiz, akalarimiz, inlarimiz hammalardan suyunaman. Biz sizlarning umidinglarni hargiz yerda qo'ymaymiz. Har qachon xalqimizni hurlikka erishtirguncha hammamiz oxirigacha birga. Hürmetlik Ömer Bek efendim köp rahmet. Tövende bizdeki Şvetsiya'dan kelgen yana bir lager şahitimiz hürmetlik Sayragul Hanım'ne sizga bir so'zlab berish taklif qilamiz. Qana beraman Sayragul Hanım. Assalomu alaykum. Norvegiyaga hamma qarindoshlar. Biz bugun Norvegiyaning poytaxti Osloda bu parlamentda tunji bo'lib Sharqiy Turkistondagi 40 to'g'riliq muhim guvohlik yig'inimizni tugatdik. Sizlarni bu yerda ko'rganimdan bek xush bo'ldim. Hammalarning qimmatli vaqtlarini ajratib mishaga kelib necha soat turib vatandagi qarindoshlar uchun kurash qilayotgan o'sha urug'larni ko'rib men nihoyatda bek ta'sirlandim. Bu zulm aman bir kuni tugaydi. Faqat biz mushuk o'zimizning kurashganlik urug'imizni yo'qotmasak, vatandagi qarindoshlarımızdan ovozi bo'lalsak, bu zulm bir kuni tugab Xitoy bu qilgan jinoyatni javob beradigan kun keladi. Tarix shuni isbotladiki, zulmlik aman tugaydi, adolat aman g'alaba qiladi. Biz g'alaba qilamiz. Faqat biz o'zimizning umidimizni uzmaylik. Biz birinchi Allohdan, ikkinchi o'zimizning harakatimizni davom qilib umidimizni hech qachonda uzmaylik. Buni faqat vaqt ko'rsatadi. Shunga biz hammamiz birga, biz yolg'iz emas. Bizning keynimizda demokratik davlatlar, siyosiyonlar, xalqaradagi demokratiyani, adolatni suyadigan xalq bizni qo'llayotdi. Shunga biz qachon shu xalqimizni ozodligicha mushu kurashimizda, mushu kurashganlik urug'imizni to'xtatmaylik. Hammanglarga rahmat. Aman bo'linglar. Alloh hammamizni har joyda salomat qilsin. Ondan men endi bir odatdagi odam, odatdagi bir ana Xitoyning jazolaridagi o'sha dahshatlik zulmliklarni ko'zim bilan ko'rish bir ko'rgan bir guvochi bo'lish bilan o'zimning qo'limdan kelgan ishlarni qilib shu o'tandagi xalqimizning ovozini dunyoga anglatib kelyapman. Qo'limdan kelgan yana bir ish bir ingliz tilida butun dunyodan yordam talab qilamiz degan bir ingliz tilida bir naqsha ijod qildim. Buni yozdim, so'zini, tekstini ya da muzikasini yozib qolgandan keyin endi uni oldida chiqqan saqchi hujjatlaridagi qarindoshlarimizning rasmlari bilan kirishtirib bir video yasab chiqdik. Bu naqsha orqaliqmi mushu 4,5 Turkistondagi mushu dahshatli zulm bilan erkin qirg'inchilikda dunyoga anglatishni yana bir maqsad qildim. Endi hozir mushu naqshni yana bir qatam anglashinglarni umid qilaman. Ko'p rahmat. Şu zulümlarni qattiq besim ve qo'rqinchlar qaramasdan dunyoga oshkorlab bugungacha dunyo miqyosida Uyg'ur qirg'inchiligining to'lanishi, Uyg'ur qirg'inchiligining e'tirof qilinishi uchun mislsiz bedel to'ladi va tirishchilikni ko'rsatdi. Buning uchun biz bularga har biri uchun oltin haykal tikilsak ozlik qiladi. Bularning xizmatini, bularning fidokorligini biz unutmaymiz, kelgusi avlodlarimiz unutmaydi, vatan millat unutmaydi. Bugun bizga o'zinglarningki qimmatli so'zlar orqali ilhom berdinglar, bizga madad berdinglar, tekrar rahmat aytamiz. Aslida bugun bu maydonga bizning qahramon lager shoirlarimizdan Fransiyada turayotgan Gulbahor Jalilova xonimni kelmoqchi edi, ammo salomatligi yordamiganligi tufaylidan kelinmay qoldi. Bundan afsuslanamiz. Salomatligi uchun tezroq asli kelishini tilaymiz. Tövanda Sayragul xonimninki tekst va muzika ijrosidagi
təsirlik naqşıdan anlaylı. Merhamet. Dark night full of fear, come one by one. Behind concentration camps, pioneers. Overnight we lost everything we loved. Terrible torture, humiliated, boundless cruelty. On the road to death, we need help from the world. We need freedom. We need help from the world. We need liberty. Fully monitored every move, people thrown in jail, verbally sentenced without procedure. Child has lost its parents, family destroyed, all grief for loved ones, woman afraid, want to hold them in the dark night of fear. We need help from the world. We need freedom. We need help from the world. We need liberty. This is the means to exterminate us. This is the easy peace, genocide's plan. We need freedom. We need liberty. We need help from the world. We need freedom. We need help from the world. We need liberty. We need help from the world. We need freedom. We need help from the world. We need liberty. Aziz qarindoshlar, men yig'amni to'xtatolmay qoldim. Barisi logotlarning hammasi bizga qarab turgandek, bizga joy aytayotgandek, bizdan umid qilayotgandek qarab turib to'xtatolmay o'taman. To'g'ri tushungan qarindoshlar. Hei alle sammen. Det så flott å se at så mange mennesker står opp mot de kinesiske kommunistenes flere 10 år lenge totalitære undertrykkelse.
Vi har opplevd bred politisk støtte og engasjement på Stortinget i dag, og vi er glade for at politikere fra flere partier er til stede her. Kina blir stadig mer autoritær og er en trussel for menneskerettigheter og demokratiet. Den 31. august 2022 publiserte FN i en svært forsinket rapport at den kinesiske regimet har begått alvorlige menneskerettighetsbrudd mot uigurene som kan utgjøre forbrytelse mot menneskeheten. Uigurtribunalen avsa i sin dom 9. september 2021 at det kinesiske regimet har begått forbrytelse mot menneskeheten og folkemord mot uigurer og andre tyrkisktalende minoriteter i Øst-Turkestan, i henhold til rettslige standarder. Hvis den norske regjeringen skal ha troverdighet i sin kamp for menneskerettighetene, ber vi nå om et offentlig oppgjør på folkemordet mot uigurer. Vi har heldigvis fått med oss mange appellanter i dag. Det er en glede å ønske dagens første appellant, Dolkun Isa fra World Uyghur Congress. Mr. Dolkun Isa, welcome to Oslo. The stage is yours. Assalamu alaikum. Bugün Norvegiyanın her qaysı joylardan kelgan aziz yurttaşlarım ve şundaqla ekran oldida mushu faaliyetlerini görüvatkan dünyanın hamma joyidagi aziz Sharqiy Turkistonlik qarindoshlarim, hammangizga salom, hurmat. Biz bugün bir yerda kamp shoirlari bilan, Uyg'ur sotining rahbarlari bilan, Norvegiya parlamentining parlament a'zolari bilan ve mühim Norvegiyadagi vatanparvar qarindoshlarimiz bilan o'zimizning irodasini Norvegiya parlamentiga bildirish, bu yerda Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini tunutish qarorini chiqarish ve mushu qadamlar bilan bugün mishadi javlon qilayotgan mushu bayroqlarni aziz vatanimiz Sharqiy Turkistonda javlon qildirishdan iborat mushu kurashning bir partisi bilan bu yerga yig'ilgan vaqtimizda Xitoy kommunistik hokimiyati Beijingda 20. qatimliq qurultayni chaqirib, Uyg'urlarni qandoq yo'qtiman, Sharqiy Turkistonni qandoq qilib, mangu Xitoyning bir partisi qilaman deb ular muzokara qildi. Bu kurash bugün Norvegiyaning Osloda onunla qarshi bir mustaqillik, erkinlik görüşümüz bo'lgan bo'lsa, Xitoy bizga qarshi yo'qotish ko'rish deb turibdi. Bu kurash bizda davom qiladi. Endi bugün bu yerda 4 kamp shohidimizning qatnashishi bilan, mutaxassislerimizning qatnashishi bilan Norvegiya parlamentining her qaysi siyosiy partiyalarning rahbarlariga bu qarindoshlarimiz o'zining ko'zi bilan bildi ko'rgan, o'zi bizzat badallari bilan, ruhi bilan yashagan aşu zulmlarni anlatdi. Nayt hayajonli minutlar bo'ldi. Biz bugün bir yerda paketlar bilan, hujjatlar bilan, hissiyotlar bilan Norvegiya parlamentini qayil qilishga Uyg'ur irqiy qirg'inchilik qonunini qarorining chiqarish uchun nayt muhim bir yig'in bo'ldi. Bugün haqiqatda Norvegiyaning o'xshamagan shaharlaridan net 100 kilometr uzoqlikda mushu qishda keçit yo'lning tagininglar mushu bayroqni bugün Norvegiya parlamentining oldida javlon qilingan mushu ruh bizni ozodlikka erishtiradigan ruh, mushu ruh bugün Xitoydan Beijingda yig'ilgan 20. qatimliq partiya qurultayiga berilgan ecellik zarba. Bu ruh bilan bizning xalqimiz azod bo'ladi. Bugün bo'lgan mushu qatimliq yig'in bilan inshaalloh en qisqa vaqt ichida Norvegiya parlamentidan Uyg'ur irqiy qirg'inchilik qarori chiqadi. Buning uchun uxlab qolmasligimiz kerak. Davomli qo'shda harakatlarimizni davomlashtirishimiz kerak. Shuning uchun hammangizga ko'pdan ko'p rahmat. Ladies and gentlemen, distinguished guests, today is historical day of the Uyghur community in Norway and also Uyghurs in the diaspora. We are gathering here today with demand the wish of the Uyghur people. We demand Uyghur genocide motion approved by the Norwegian parliament. Same time, today Chinese Communist Party 20 Congress is taking place in Beijing. So
Chinese Communist Party gathering in Beijing today, they are make strategy discussion who eliminated Uyghurs, who is occupied for East Turkestan. We are here today, rise our flag, we are fighting confront against the Chinese Communist Party and its occupation policy. Today, we are brave camp survivor gathering today give testimony. Expert gives the testimony. We are demand or recommendation to the Norwegian Parliament. I believe very soon Uyghur genocide motion must be urgently discussion in the Norwegian Parliament. It must be adopted by the Norwegian Parliament. So far, 10 parliament recognize Uyghur genocide, plus US government as well. So it is a time Norwegian Parliament should adopt the Uyghur genocide motion. It is if still too late, then if every day Norwegian Parliament, some other parliament, all human beings, if it's late one day, there is maybe much more Uyghur will be died. So that's why we need Norwegian Parliament, Norwegian government should be take concrete action. It is a time to act. Today, Chinese government atrocity against Uyghurs, not only the Uyghur problem, it is a humanitarian problem. This stops the ongoing Uyghur genocide is the moral obligation all human beings. It is legal obligation all member states of the United Nations like Norwegian. So I wish Norwegian Parliament, Norwegian government, and the Norwegian people should be stand with Uyghurs, should be stand the two sides of the history. Thank you very much. Da det en glede å ønske vår neste appellant, Karl Johansen, talspersonen for Miljøpartiet De Grønne. Hjertelig velkommen. Kjære venner, å bidra til å bygge opp diktatorer økonomisk og politisk, slik europeiske demokratier har gjort i årevis med Vladimir Putins regime, og slik vi fortsetter å gjøre med Xi Jinping og det kinesiske kommunistpartiet, det er farlig, det er umoralsk, og det er ikke i vår egen interesse. I årevis har vi fortsatt å kjøpe stadig mer gass fra Russland, mens de så gjennom fingrene med politiske mord, annekteringen av Krim og krigføringen i Øst-Ukraina som har pågått siden 2014. Nå betaler Ukraina og resten av verden prisen for vår unnfallenhet. Og både denne og den forrige regjeringen vil at Norge skal inngå en frihandelsavtale som vil knytte oss tettere til Xi Jinpings diktatur, uansett hvor uhyrlige overgrep regimet begår mot uigurer og andre minoriteter, mot demokratiaktivister og opposisjonelle. Prisen for dette vil kunne bli større enn vi noensinne klarer å betale. Mange av dere som er her i dag vet av erfaring at vold det er selve livsblodet til et diktatur. Et diktatur kan ikke leve og vokse uten vold og undertrykkelse. Dette er sant alltid, til alle tider, uten unntak. Kinas kommunistparti er bygd på likene av lidelsene til millioner av vanlige mennesker, politiske motstandere, demokratiaktivister, internerte minoriteter og folk som har blitt mistenkt for å tenke selv. I dag så styrer det ikke-valgte kommunistpartiet historiens mektigste, mest absolutte og overlegent mest suksessfylte diktatur. Det er et diktatur som også er demokratisk unnfallenhet på vår egen dumskap, grådighet og mangel på empati, når vi gang på gang setter kortsiktig profitt foran den viktigste verdiene våre. Frihet, demokrati, rettsstat og menneskeverd. Gode venner, når vi setter laksekroner foran mennesker, så taper ikke folk bare langt
der borte. Vi taper. Når solidariteten, som venstresiden en gang likte å snakke om, ikke gjelder for alle, så gjelder den for ingen. Når de grunnleggende menneskerettighetene, som også høyresiden bekjenner seg til, ikke gjelder for alle, så de verdiløse. Spør for eksempel Høyres Jan Tore Sanner, som nominerte Truls Chabot til Nobels fredspris, om hvorfor han dolka sin egen Nobelkandidat i ryggen etter at han selv ble minister. Da utenriksminister Anniken Huitfeldt på Stortinget 15. februar i år på spørsmål fra MDG svarte at menneskerettigheter ikke vil få noen som helst innvirkning på Norges planlagte frie handelsavtale med Kina, var det en offentlig begravelse av den norske solidariteten og medmenneskeligheten som Arbeiderpartiet en gang hevdet å tro på. Helt siden Solberg-regjeringen i 2016 undertegnet den skandaløse og konstitusjonelt undergravende felleserklæringen med Kina, også kalt normaliseringsavtalen, for å få lov til å gjenoppta forhandlingene om en frihandelsavtale. Helt siden da har samfunnets støtter i Norge stått i kø for å underkaste Kinas kommunistparti. Arbeiderpartiet, Høyre, LO, Fremskrittspartiet, Senterpartiet, NHO, alle vil heller ha en frihandelsavtale med Kina enn å risikere å ta en eneste krone i økte eksportinntekter. Vi et land som sender laks den ene veien og importerer flyktninger fra det kinesiske terrorregimet den andre. Dette et uttrykk for en politisk moral som har gått konkurs. Politikerne på Stortinget og regjeringen må begynne å se seg rundt i verden og forstå at Putin og Xi, Ukraina og Taiwan, norske interesser og de demokratiske kreftene som fortsatt finnes i Kina og alle andre steder i verden, det henger sammen. Når regjeringen ikke vil, må Stortinget si tydelig fra om at en frihandelsavtale med diktaturet uaktuelt, og at Norge må avbryte forhandlingene. Demokratiaktivisten Nathan Law fra Hong Kong, som i dag lever i eksil i London, har følgende beskjed til Norge. For å ansvarliggjøre Kina, sier han, trengs et oppgjør med myten om at alle avhengig av deres økonomiske makt. Uten det tror jeg Europas eget demokrati vil lide, og det en kamp Norge må ta del i. Forfatter og Putin-kritiker Peter Pomerantsev sier det på denne måten. We need to reconnect humanitarian norms to economics. Og det handler om 3 ting. 1. Vi må handle mer med demokratier og mindre med diktaturer. 2. Demokratiske land må stille krav til dem vi handler med. Ingen reformer for demokrati, menneskerettigheter og rettsstat. Det betyr ingen handelsavtaler. Og hvis det konflikt mellom menneskeverd og økonomiske interesser, skal menneskeverdet og individets ukrenkelighet veie aller tyngst. Disse 3 prinsippene må stå sentralt i en ny strategi for hvordan Norge og den demokratiske verden skal møte den økende trusselen fra autoritære regimer. Tusen takk til Kølvi Nord, Gulbahar, Omar og Seragul som har kommet til Stortinget og Oslo i dag for å vise oss hvorfor de verdiene vi påstår at vi står for så viktige. Vi vet at det koster for dem. Dere utrolig modige. Og vi skylder dere en stor takk. Dere sier og gjør det norske politikere ikke tør eller vil. Thank you so much, Kølvi Nord, Gulbahar, Ömer og Seragul. Your bravery is enormous and your humanity deeply inspiring, and we owe you our fullest gratitude. You do what too many Norwegian politicians and businesses don't want or don't dare to. You speak truth to power. Thank you. Tusen takk. Vår neste appellant stortingsrepresentant Ola Elvestuen fra Venstre, med langvarig engasjement for menneskerettighetene i Kina. Hjertelig velkommen. Tusen takk, og tusen takk også til alle dere som har møtt opp, også den norske Uighur-komiteen, og andre partier som har vært med og organisert både denne
denne demonstrasjonen, men også den konferansen vi nettopp har hatt på Stortinget. And first I would like to say, we know about the atrocities that's happening in East Turkestan. And it has been known for years against Uyghurs, against Kazakhs and others. But I would like to thank you for having been to the parliament today. Because it's something to show the stories and how horrible they are, the magnitude of it, and that all are put forward against individuals. It has been a very strong experience what we have today, and now our job is to make this into policies, so we don't only say that we support it, but we start and actually support. Og det jeg har lyst til å si, turn it Norwegian again, but thank you very much. Vi vet, som sagt, om de overgrepene som pågår, og de har pågått over lang tid. Men det er viktig å snakke om det, for jeg tror ikke mange nok vet om de overgrepene som skjer, og har skjedd over lang tid i Øst-Turkestan, og ikke omfanget av det. At det er millioner i arbeidsleire, fengslet, internert, at det er en hel befolkning som overvåkes. I fengslene er det tortur, voldtekt, drap. Og det pågår, men det er en juridisk vurdering, hva er et folkemord? Er det ingen tvil om at det pågår et folkemord i Øst-Turkestan, der du gjennom tvangsterrorisering, undertrykkelse, en bevisst politikk for å endre befolkningssammensetningen, og en målrettet undertrykkelse for å fjerne et språk, en kultur, og hele kulturuttrykket for en befolkning pågår. Og det må sies med de ordene som er de rette. På engelsk er det genocide, på norsk er det folkemord. Og det må gjentas og brukes for det det er. Det vi må gjøre er at vi må holde denne kampen i offentligheten, så det er en bevissthet og en bevissthet over tid. Stortinget, vi må gjøre vår jobb for å løfte og få fram og støtte parlamenter i andre land. Og så må vi som Norge også legge mer press på Kina. Som ble sagt er den frihandelsavtalen vi har diskutert over lang tid, den må bare avsluttes. Det vil være helt uaktuelt å inngå en frihandel med det regimet som nå sitter i Kina. Ja, vi bør gå lenger. Den frihandelsavtalen vi har med Hongkong er brutt av Kina. Og da vil vi også anse den for brutt, at vi ikke følger den lenger. Men mer enn det, så trenger vi å samarbeide med land i Europa for å se på flere sanksjoner, både mot enkeltpersoner, men sanksjoner mot bedrifter også som har verdikjeder som går inn i Øst-Turkestan. Og vi må lære av USA. På dette feltet er det USA som ligger i front. De har de hardeste sanksjonene, der man går etter de verdikjedene som bedrifter har, enten det er bomull som går i klesproduksjon, det er mineraler som går inn i batterier i bilproduksjon, som produseres med tvangsarbeid. Det er uakseptabelt, det må være uakseptabelt, og vi må sørge for at vi har sanksjoner, men vi også at vi både presser og oppfordrer bedrifter til å ta ansvar for de verdikjedene og avslutte sin økonomiske aktivitet som har begreidninger inn i Øst-Turkestan. I Norge har vi en åpenhetslov. Den kom i gang i sommer.
den må følges opp. Vi må være systematiske, vi må stå sammen, og vi må ikke gi oss før forholdene for folk i Øst-Turkestan bedre, og undertrykkelsen over. Ser vi på Xi Jinping i dag i Kina, det kanskje den farligste mannen som står bak det mest brutale regimet, med den største omfanget av undertrykkelse overfor flest folk som vi ser noe sted i verden. Nå må demokratiske land stå sammen, og vi må støtte alle som slåss imot diktaturet, og vi må støtte uigurer, kasaker og andre i deres kamp mot diktaturet i Kina. Tusen takk. Tusen takk. Da går vi videre til neste appellant. Det en glede å ønske deg velkommen Dag Inge Ulstein, stortingsrepresentant for Kristelig Folkeparti. Vær så god. Vi har hørt flere vitnesbyrd-historier i dag, og selv om vi visste, så det umulig å ikke bli sjokkert. Det gjør enormt inntrykk. Det finnes egentlig ikke ord i møte med slikt. Det krever handling. Dette ikke historie fra annen tid. Det nå, mens vi står her, det skjer. Vi står her i solidaritet. I solidaritet med uigurer som akkurat nå sitter i en av de mange interneringsleirene. I solidaritet med familiene deres. Vi står her i solidaritet med alle de som lider under det kinesiske regimets brutale undertrykking, kontroll og overgrep. I solidaritet med de modige menneskerettighetsforkjemperne som står opp imot et undertrykkende regime. Vi stiller oss på deres side. Nobelprisvinner Elie Wiesel sa at det motsatte av kjærlighet, det ikke hat. Det ikke hat, men det likegyldighet. Vi står her i dag fordi vi går til kamp mot likegyldighet. Vi går til kamp mot taushet, mot det å se en annen vei. Vi nekter å godta det kinesiske styret sin tildekking av sannheten med ord. Vi vil snakke høyt, tydelig og sant om forbrytelsene det kinesiske regimet begår mot uigurer. For det ikke yrkesutdanning og omskoleringsleirer. Det interneringsleirer, ja, konsentrasjonsleirer. Rapportene og vitnesbyrder som vi har hørt her i dag akkurat nå, forteller om å bekrefte tortur, tvangssterilisering og tvangsaborter. Menneskeverdet tråkkes på. Dette forbrytelser mot menneskerettigheten, og vi har i dag hørt hvordan både de fremste eksperter og politiske myndigheter har erklært det som skjer som folkemord. Så tydelig må også Norge være, og vi må jobbe for å bygge opp et internasjonalt press mot Kina for å endre politikken. Stopp undertrykkelsen og legg ned disse leirene. Vi krever frihet, trygghet og rettferdighet for uigurene nå. Takk for meg. Tusen takk. Neste appellant også stortingsrepresentant Andreas Skjalg Underland fra Sosialistisk Venstre. Hjertelig velkommen. Hver eneste dag, hver eneste time, hvert eneste minutt og hvert eneste sekund så blir det begått utallige, grove brudd på de grunnleggende rettighetene til uigurene. Det kinesiske regimet begår grove brudd på rettighetene til mennesker. Når de prøver å utslette deres religion, deres språk, deres kultur. Og i dag har vi fått brutale beretninger fra mennesker som har overlevd disse konsentrasjonsleirene. Og vi har et ansvar til å nettopp rette søkelyset på situasjonen til uigurene.
Og vi vet at det kinesiske regimet, de livredde for sannheten. De livredde for at verden skal vite, at verden skal se og at verden skal snakke om måten de behandler uigurene. Og vi vet at de redd for det fordi de bruker tvang mot uigurer i Kina, men de bruker også skremselsstrategier og taktikker, og de truer uigurer ikke bare i Kina, men i hele verden, for å prøve å gjøre de taus. Men i dag så har vi sett motet til mennesker som ikke lar seg true til stillhet. Vi ser motet til mennesker som samles her i dag, og som står sammen i solidaritet opp for de som kjemper for sine helt grunnleggende rettigheter. Og vi skal være krystallklare overfor Kina at vi ikke redde. Det dere som skal være redde, det Kina som skal være redd for et regime som frykter sannheten. Det et regime som ikke kan overleve i lengden. Uigurenes kamp for retten til sin egen kultur, sine egne liv i frihet og trygghet, det en kamp vi skal kjempe sammen. Og vi mener at norske myndigheter og andre land kan gjøre mer for å stå opp mot Kina, for å stå opp mot et samfunn som ikke respekterer uigurenes rettigheter. Vi skal gjøre mer, vi kan gjøre mer, og jeg glad for at vi skal ta denne kampen sammen. Takk. Vår neste appellant Adiljan Abdurrahim fra den norske uigurkomiteen. Vær så god. Hei, alle sammen. Jeg skal snakke veldig kort, fordi det ble sagt så mye. Og det veldig varmt å føle at partimedlemmer, partier, står bak oss. Det ikke kun partier som står bak oss, men andre sivilsamfunnsorganisasjoner. I dag, nemlig, da vi hadde felles høring på Stortinget, det var sendt en felles uttalelse til Utenriksdepartementet fra NGO-forumet, nemlig den norske Helsingforskomité, Amnesty International Norge, Students- og Akademikernes internasjonale hjelpfond, The Human Rights House Foundation, det norske menneskerettighetsfond, Raftosstidelsen, FN-sambandet, Human-Etisk Forbund, Stefanusalliansen, PEN Norge. Denne fellesuttalelsen sier at Norge, alene eller i samarbeid med en gruppe likesinnede demokratiske stater, bør ta ytterligere initiativ og tiltak til å adressere de elendighetene uigurer blir utsatt for. Samtidig, 7 av 9 ungdomspartiene, Grønn Ungdom, Unge Venstre, Unge Høyre, Fremskrittspartiets Ungdom, Kristelig Folkepartis Ungdom, Sosialistisk Ungdom, Sentrum Ungdom, uttrykker sin bekymring for den alvorlige menneskerettighetssituasjonen i Øst-Turkestan. Og de ber den norske regjeringen og Stortinget om å offisielt anerkjenne undertrykkelsen og behandlingen av uigurer som et folkemord og forbrytelse mot menneskeheten. Det skulle vært et klart signal for regjeringen og Stortinget om å ikke være stille og komme i gang for å betegne den situasjonen med riktige og den riktige ordet som vi kaller for folkemord. Tusen takk for meg. Tusen takk. Da går vi videre. Dilfise Jakob fra uigurkomiteen skal lese opp fellesuttalelsen vi har sendt til regjeringen i dag, hvor vi krever at den norske regjeringen anerkjenner de grusomhetene begått av det kinesiske regimet mot uigurer og andre tyrkisktalende folkegrupper som folkemord og forbrytelse mot menneskeheten.
Utdannelsen er støttet av ungdomspartiene. Vær så god, Josef. Assalamu alaikum, min navn er Dilfuze. Hei alle sammen, takk for at dere bruker tid å komme på demonstrasjon og høringen. Navnet mitt er Dilfuze Jakob. På vegne av ungdomaktivistene fra Norske Uyghur-komiteen vil jeg presentere felles tale, som vi har jobbet med noen av de ungdomspartiene. Grønn Ungdom, Unge Venstre, Unge Høyre, Fremskrittsungdom, Kristelig Folkeparti Ungdom, Sosialistisk Ungdom, Senterungdom, ønsker å uttrykke vår sterke bekymringen for den alvorligste menneskerettighetssituasjonen i Øst-Turkestan, og vi ber den norske regjeringen og Stortinget om å offisielt erkjenne undertrykkelsen av uigurer som folkemord og forbrytelser mot menneskerettigheten begått av den kinesiske stat. Det uigurske folk har levd 80 år i undertrykkelsen. For hver dag som går, så strammes det kinesiske grepet og forfølgelsen, og muligheten for en rettsstats mennesker. I de siste 6 årene har vært preget av brutale forfølgelsen av uigurer, kjennetegnet av systematisk undertrykkelse, vilkårlig arrestering, massefengsling og overvåkning. Frem til 2022 har den kinesiske regjeringen internert minst 1 million uigurer og andre tyrkiske folkegrupper i Øst-Turkestan og setter dem i konsentrasjonsleier uten siktelse eller dom. I disse leirene blir uigurer utsatt for tortur, tvunget til å avstå fra alle religiøse og kulturelle tradisjoner, tvunget til tvangsarbeid, utsatt for seksuelle overgrep, tvangsabort, tvangssterilisering, tvangsmedisinering og tvunget organhøsting. Begrepet folkemord er definert i FNs folkemordkonvensjon fra 1948 og Roma-vedtektene fra den internasjonale straffdomstolen fra 1998. Konvensjonen artikkel 2 definerer folkemord som en hvilken som helst av følgende handling som er begått i den hensikt til å ødelegge helt eller delvis en nasjon, etnisk, rasemessige eller religiøse gruppe ved å drepe medlemmer av gruppene og forårsake alvorlig, legemlig eller kjedelig skade på medlemmer av gruppene. Bevisst å la gruppene utsett for levevilkår som tar sikte på å bevirke dens fysiske ødeleggelse helt eller delvis. Påtvinge tiltak som tar sikte på å forhindre fødselen inn i gruppe, med makt overføre barn fra gruppe til en annen gruppe. Avtroppen FN høykommissær for menneskerettigheter Michelle Bachelet fastslår i en rapport at den utbredte vilkårlig internering av uigurer, kazakker og medlemmer av andre etniske folkegrupper i Øst-Turkestan kan utgjøre forbrytelser mot menneskerettigheter. FN høykommissærs funn er i samsvar med funnet til hundrevis av kinesiske og det internasjonale menneskerettighetsorganisasjoner. Funnene stemmer også overens med et velt av bekreftende bevis, og det inkluderer vitningsbyrder fra vitner og offerens familiemedlem, akademiske forskninger, satellittbilder og lekkede offentlige dokumenter. I 2020 ble det avslørt i de siste årene har uiguriske kvinner blitt tvangssterilisert av kinesiske myndigheter, som juridisk definerer som folkemord. Dr. Adrian Zen fra Victims of Communist Memorial Foundation skriver i sin rapport at stort antall uiguriske kvinner i fruktbar alder blir tvangssterilisert, og mange er utsatt for tvangsabort. Disse handlingene har som intensjon å ramme folkegruppen uigurer spesifikk, hvor kinesiske myndighetene tar sikte på å forhindre uigurske fødsel. Det uigurske fødselsrate falt med 24% mellom 2017 og 2018. I regioner som Hotan og Kashgar har fødselsratene gått ned mer enn 60%. Den kinesiske regjeringen har lagt til rette for masseoverføringer av uigurer fra Øst-Turkestan til fabrikker over hele landet, og det tyder på at det er snakk om tvangsarbeid. Uigurer jobber i leverandørkjedene til minst 82 merkeglobarer, som innenfor teknologi, klær og bilsektorer, og det vil si inkluderer Apple, Gap, Huawei, Nike, Sony, Samsung og Volkswagen.
Mer enn 80 000 uigurer ble overført fra Øst-Turkestan for å jobbe i fabrikker over hele landet mellom 2017 og 2019. I en offisielt PRC-report publisert i november 2020 dokumenterer at 2,6 millioner minoriteter borgere jobber i gårder og fabrikker i Øst-Turkestan og hele landet. Disse statsstøttende initiativene kalles for overskuddsarbeid eller arbeidsoverføringer. Regjeringen hevder at disse programmene i samsvar med loven, og at arbeiderne frivillig engasjert i samordnet regjeringsstøtteinnsats for å lindre fattigdom. Det midlertidig avslørt, men bevisene hentet fra myndigheter og bedriftskilder. Mange arbeidere ikke til stand til å nekte å gå bort fra disse jobbene. Dermed programmene ensbetydende med tvunget overføring av borger og slaveri. Kina bruker avanserte overvåkningssystemer for å kontrollere uigurer og andre tyrkisktalende minoriteter og analysere deres oppførsel. Fra 2017 startet myndigheten med innsamling av biologisk informasjon som blodprøver og fingeravtrykke, i tillegg til for eksempel lydopptak og skanning av irismønstre. Videre har myndighetene også utført tvangnedlasting av apper som gir overvåkning og tilgang til kommunikasjoner, bilder og selvdetaljer. Denne informasjonen samles inn i massiv database overvåkningssystem og brukes til å effektivisere myndighetens politiske kontroll. Øst-Turkestan i dag den verdens strengeste overvåkingssted. Offentlig sikkerhetsutgifter i 2017 i Øst-Turkestan var $8,4 milliarder, det vil si 6 ganger så mye som i 2012. Og det inkluderer overvåkningssystemer og interneringsleier. Tvangavskillelse av familie har vært et enormt problem i årevis for uigurer, særlig siden 2017. Disse interneringssentre og systematisk undertrykkelse har blant annet forhindret uigurske foreldre å ta vare på barna sine i Kina, og i tillegg gjort det nesten umulig for barna deres å forlate Kina og gjennomføre med familien i utlandet. Det kinesiske regimet har revet tusenvis av moskéer i Øst-Turkestan, ifølge Australias tankisme Australia Strategy Policy Institute. Rundt 16 000 moskéer har blitt ødelagt eller skadd mellom 2017 og 2020. Og omlagt 8500 moskéer har blitt fullstendig ødelagt. Og det mest skjedd utenfor i storbyer som Urumqi og Kashgar. Det basert på de satellittbildene av hundrevis av bedhuset og statistiske modeller. Samtidig har nesten en tredjedel av de største helligstedene for muslimer, og det vil si inkludere gravplasser og retur for pilegrimsferder, blir raset. Det kinesiske regimet behandling av uigurer i strid med den kinesiske grunnloven og internasjonale menneskerettskonvensjoner. Kina beskylder for folkemord og forbrytelser mot menneskerettighetene. Et uavhengig britisk tribunal konkluderte i desember 2021 med et rapport om prevensjon og tvangssterilisering av uigurer vitner om forsøk på folkemord. FN høykommissærrapport fra 2022 august slår fast at påstander om at det begått tortur og annen mishandlinger i interneringsleier, inkludert tilfeller av seksuell overgrep, troverdig. I de rapportene heter det også at omfanget av vilkårlig diskriminering og internering sammen med begrensninger og fratakelse av grunnleggende individuelle og kollektive rettigheter kan utgjøre internasjonale forbrytelser, spesielt forbrytelser mot menneskerettigheter. Det internasjonale samfunnet kan ikke sitte på den grove krenkelse som peker på at det alvorlig begås. Vi krever en umiddelbar reaksjon. Vi krever at den norske regjeringen erkjenner den grusomheten begått mot uigurer og de andre tyrkisktalende folkegrupper av den kinesiske stat som folkemord. Og vi krever at den kinesiske regjeringen opprettholder sin forpliktelser under Folkemordkonvensjonen fra 1948 om hindringer og straff. Stopper folkemord om uigurer, kazakker, usbeker og andre etniske folkegrupper i Øst-Turkestan. Setter fri individueller i konsentrasjonsleier, tvangsarbeidsleier og stadig barnehjem. Gjenfører familie og gjenoppbygger moskéer, sikrer vår religionsfrihet. Og liste over ungdomspartier som støtter oppropet
Grønn Ungdom, Unge Venstre, Unge Høyre, Fremskrittspartiet Ungdom, Kristelig Folkeparti Ungdom, og det siste Sosialistisk Ungdom og Senterungdommen. Takk for meg. Kristelig Folkepartis Ungdom, hjertelig velkommen. Folkemord mot uigurene. Når uigursk identitet, samfunnsliv og privatliv fjernes av regimet i Kina. At de ikke vet at uigurenes hellige steder og moskéer rives. At de rives ned for å fjerne uigurenes kultur og tilhørighet. Mange sier at de ikke vet at uigurer interneres i konsentrasjonsleirer. At de ikke vet at flere millioner fanget i konsentrasjonsleirer. At de gjort til slaver av regimet i Kina. De sier de ikke vet at kvinner tvangssteriliseres og tvinges til å abortere bort sine ufødte barn. Ingen skal etter i dag kunne si at de ikke vet. For det som skjer i Kina et folkemord på uigurene og på deres fremtidige generasjoner. Vi vet hva som skjer. Vi vet hva regimet i Kina gjør mot uigurene. Ingen skal lenger kunne si at de ikke vet. Vi vet at regimet i Kina voldtar, torturerer og begår folkemord mot uigurene. KrFU står sammen med uigurbefolkningen i deres kamp for frihet. Takk. Tusen takk, Jørgen. Da det den siste appellanten for i dag, Kaja Engsdal Hildren, internasjonal leder for Sosialistisk Ungdom. Vær så god. Ja, kjære alle sammen. Tvangssterilisering, tvangsabort og tortur. Det skjer i dag mot uigurene. Jeg husker når jeg gikk på ungdomsskolen, da dro man på tur til Tyskland for å lære om andre verdenskrig og folkemordet mot jødene. Vi besøkte konsentrasjonsleire, og vi hørte om tortur som hadde blitt begått. Tidligere i år så var jeg i Rwanda for å lære om folkemordet der. Der møtte jeg overlevende som delte sine grusomme historier. Gjennom skoleløpet så blir vi i Norge opplært til å tenke aldri mer folkemord. Vi snakker om det som skjedde mot jødene, for at vi skal være helt tydelige på at dette aldri må skje igjen. Hvert år så markerer vi Holocaustdagen. Men det som skjedde med jødene, ja, det skjer på nytt, akkurat nå i Kina. Vittnesbyrd som man har fått høre fra overlevende jøder, ja, svært like vittnesbyrd har vi fått høre i dag. Vi kan ikke lære om andre verdenskrig og snakke om det som skjedde, mens vi lar det som skjer i Kina foregå. Det går faktisk ikke an. Vi har sett en rekke folkemord gjennom tidene, og i 1948 så fikk vi folkemordskonvensjonen, nettopp for å sørge for aldri mer.
Og denne konvensjonen har verdenssamfunnet sviktet en rekke ganger, og vi svikter den nå. I henhold til konvensjonens artikkel 2 så defineres folkemord som en handling der hensikten er å ødelegge en gruppe helt eller delvis. En av handlingene som anses som folkemord i henhold til konvensjonen er blant annet å påtvinge tiltak som tar på sikte å forhindre fødsler innen gruppen. Uigurske kvinner har blitt utsatt for tvangssteriliseringer og tvangsaborter nettopp fordi den kinesiske stat ønsker å utslette gruppen. Fødselsraten har falt mellom 24% mellom 2017 og 2018 i regioner som Kashgar. Der har fødselsraten gått ned med mer enn 60%. Videre så forbyr ikke konvensjonen bare folkemord, men den krever at medlemsstater sånn som Norge iverksetter tiltak for å forhindre folkemord. Det betyr at vi har en forpliktelse som er ansett for å være sedvanerett. Da kan ikke vi bare stå og se på at folkemord blir begått. Overgrepene de er grundig dokumentert over flere år av mange instanser. Derfor må norske myndigheter komme med sanksjoner mot det kinesiske regimet. De må ta initiativ til etterforskning og være en tydelig stemme for uigurene. En tydelig stemme som faktisk følger opp folkemordskonvensjonen og forhindrer folkemord slik som vi er forpliktet til. Det internasjonale samfunnet har alt for lenge sviktet uigurene. Både Norge og FN har sviktet. FNs menneskerettighetsråd har nå sagt nei til å diskutere Kinas overgrep. Det går faktisk ikke an. Vi har nå gang på gang sett flere folkemord, og gang på gang sagt aldri mer. Nå er det langt på overtid med handling. Takk for meg. Tusen takk, Kaja. Da avslutter vi demonstrasjonen her. Tusen takk for alle dere som kom, og spesielt takk til de som har vært her siden klokken 9 på morgenen. Takk for i dag, og kampen fortsetter. Da gir jeg siste ordet til Absamet Abla fra UGU-komiteen. Hörmetlik, möhterem qarindoshlar, bugungi guvohlik va parlament oldida bo'ladigan bu namoyish faoliyatimiz hozir oxirlashtirishdan burun oldi bilan bizningki qahramon lager shoirlarimizga cho'nqur takror minnatdorligimizni bildiramiz albatta. Undan keyin bugun mushada bugungi mushu guvohlik faoliyatining vujud chiqishi uchun kuch qolgan Norvegiyadagi partiyalarni ve ularınki meydanda kelgan, bugün mushu meydanda turib, bugün bir kunlik vaqtni sarf qilib, parlament ichida bo'lib o'tgan bu guvohlikni qo'llagan, o'zi ham mishada turib, shu guvohlikning bir qismi bo'lib turib bergan ham cho'nqur Bugünkü guvohlar agar sizlar bo'lmagan bo'lsanglar, sirtdagi bu faoliyat o'rinlashtirilmagan bo'lsa, guvohlik chalib qolgan bo'ladi. Yerim bo'lib qolgan bo'ladi. Sizlarning kelishinglar bilan sirtdagi bu faoliyatlar, bu namoyishlar bilan bugünkü guvohlik faoliyatimiz to'liqlandi, tutunlandi. Norvegiyaning siyosiy parlament a'zolari bugun faoliyatni uyushtirganlar buni ko'rdi. Bundan ta'sirlandi. Yaqin kelajakda Norvegiya parlamentida Uyghur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qilgan bir qaror chiqsa, albatta shuni umid qilamiz. Buningda har qaysilarning mishat bo'lgan har bir qarindishimizning hassasi bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun har biringlarga takror minnatdorligimizni bildiramiz. Endi ma faoliyat tugandan keyin yig'ishtiradigan narsalar bor, ko'rib turibsizlar, birmuncha plakatlar bor, bayroqlar bor, ustunlar bor. Buni yig'ishtirishga bizning yoshlarimiz bo'libmi, mishada qilib shunga yordam qilsanglar. Undan boshqa ayatlikka bu faoliyat yana davom qiladi. Ayatda imkoniyat yaratib bergan qarindoshlarimizning yana mush maydonga hozir bo'lishini, bu yerdagi ko'rgazmani, bu yerdagi namoyishni yana davom qilamiz.
Şunun da hemden buluşmalarını ümit kılımız, iltimas kılımız. Qaysi maykini? Mayka qara tişört. Uyg'ur qirg'inchiligini beg'ishlarga yangidan ishlagan maykalar bor. Shu maykalarni kelib evasanlar. Rahmat hammanglarga. Baba tutsundur. Ko'pchilik men bir jumla gapni unutib qoldim. Dunyo Uyg'ur qurultayininki rahbarlari bugun bu aramizda bor ko'rdinglar so'z qildi. Dolqin Aysa efendim, Dilshod Rashid va boshqa tashviqotga mas'ul bizning xodimlarimiz. Ular ham ko'pdan ko'p rahmat. Voy, men unutib qoldim. Uzr so'rayman. Rahmat. Assalomu alaykum barliq butun dunyodagi barliq aziz qarindoshlar, jumladan Norvegiyadagi barliq muhtaram qarindoshlar, Norvegiya parlamentiga Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'ntish bu faoliyat müşahede oxirlashdi. Atigan soat 9'dan boshlab bu faoliyatga qatnashgan ham müşahede qattiq yomg'ir qarmay bu yerda bizniki guvohligimizga parlamentning ichidagi guvohlikqa madad berib sirtda kichik bolalar bilan tug'an yuzlagan qarindoshlarga cho'nqur minnatdorligimizni bildiramiz. Her qatam shunday uyushib bir niyat bir maqsadda ish qilganda aningdan natijalar qo'lga keldi. Bugun bir kunlik xizmatimiz jiddiy davomlashgan bo'lsa, oxirida nihoyat ahamiyatli oxirlashdi. Bizga Bergen'den, Stavanger'den, Kristiansand, Moz, Şaşborg ve başka şehirlerden kelgan barliq aziz qarindoshlarımızga qayta minnatdorligimizni bildiramiz. Norvegiyaga kelgan lager shohidlarimizga minnatdorligimizni bildiramiz. Bugungi faoliyatimiz müşahede butunlay oxirlashdi. Atki faoliyatimiz yanada Norvegiya parlamentining oldida o'xshash rasm ko'rgazmasi ve guvohchilarniki shohidligi bilan boshlandi. Hammanglarga xayrli kunlar tilaymiz. Allohga omonat. Dunyo Uyg'ur qurultoyi to'r televiziyasining naq maydon programmasiga o'zinglarni tizimlashni, hambarlashni unutib qolmanglar.